Hello. Bruker denne mikrofonen i dag. Håper det funker greit. Velkommen til en livestream på en tirsdagskveld, post-Eurovision. Der er folk inne. Det er jo alltid bra. Og jeg har kaffe, fordi jeg er så sinnssykt trøtt. Sover minimalt i natt. Fordi jeg ble litt opphengt i å spille inn podcast og researche, som plutselig tok mye lengre tid enn det jeg trodde, så jeg ble jo sittende oppe halv natt og gjør ferdig podcasten min. Men jeg håper lyd og bilder og alt ser bra ut. Kommer en liten update i dag til Ecamm Live, som er det programmet jeg bruker til å streame, da de sa at de hadde fikset en issue med bitrate et eller annet. Og det er litt spent på om dere ser noe bedre kvalitet på bildet. Fordi de siste streamene så har jeg følt det var ikke helt optimalt bildekvalitet, så kanskje det resten var en bug i Ecamm Live. Så gi gjerne en feedback på det, hvis dere merker noe forskjell, dere som har vært her de siste gangene. Men det er tirsdag, hva er det? 18. mai. Herregud, som temperaturen falt. Jeg var ute i stedet med hånden, da var det 12 grader, nå er det plutselig 7. Det er tirsdag 18. mai, klokka er 11:30 cirka. Vi har nettopp sett Eurovision delfinale 1. Skal ikke sitte her og gjøre dette til en Eurovision-sending, tror jeg, for dere vet jo at jeg er helt håpløs til det. Jeg husker jo ingen sanger, og det er håpløs affære, men selvfølgelig, vi må sikkert si litt om Eurovisionen. Geirs hobbyrommet her. Er det en YouTube-kanal? Hanne Therese, Sindre, Gamle Oslo, Sofia, Eva, Karoline. Jeg sendte et spørsmål til Karoline inne på Discorden min for noen dager siden, men den har jeg ikke fått svar på, selv om jeg tagget Karoline og alt. De som er patrons har jo tilgang til min Discord-server, og der stilte jeg et spørsmål til Karoline, og lurte på om... Og så gikk med armen. Det var vel dagen etter forrige livestream, 2 dager etter hun hadde fått vaksinen. Jeg er spent på hvor lenge det varte, hun hadde så vondt i armen. Så det vil jeg gjerne høre. Kristoffer er frekk nok til å gratulere meg med dagen på etterskudd. Det var jo 17. mai i går, og som jeg har sagt, jeg er ikke så glad i å bli gratulert med dagen på 17. mai. Jeg heller gratulerer noen. Jeg tror jeg kommer igjennom hele 17. mai uten å gratulere noen med dagen. Jeg sendte bare en sms til datteren min med et hjerte og et norsk flagg og en sånn party-ikon. Så fikk jeg tilbake igjen ifra henne, gratulerer med dagen. Da visste jeg ikke helt hvordan jeg skulle forholde meg til det. Jeg må ta en alvorsprat med Roy sier at det står 4K nå. Ja, jeg kjørte opp streamen på 4K i samme slengen. Hvorfor ikke? Jeg har en gigabit fiber her. 4K krever ikke så mange megabit, så det er nok av båndbredde, men det er jo ikke egentlig 4K, for det er denne her switchboxen min, ATEM Mini'en, som står her på siden av meg, som jeg kan switche kamera og sånn med. Den støtter bare 1080p. Så teknisk sett så er bildet bare 1080, men det blir vel upscalet til 4K, og det kan fortsatt gi litt bedre kvalitet, for at det da komprimerer YouTube det på en litt annen måte, og du får en høyere bitrate på begge. Så det blir spennende å se. Men det er jo en fordel med 4K på YouTube. Det er kjipt å lage 4K-videoer, for de må du laste opp, og det tar jo litt ekstra lang tid. Eller, det tar ikke så lang tid når jeg har gigabit-linje, men det tar tid å eksportere det fra Final Cut, og det tar tid for YouTube å prosessere det når du har lastet det opp. Men når jeg livestreamer, så har det jo ingenting å si. Da kan jeg ligge og streame i 4K som noe annet. Så vi satser på at at det ser bra ut. Karoline sier, hun så meldingen nå. Hadde veldig vondt i armen samme kveld jeg fikk vaksinen. Klarte nesten ikke løfte den. Men allerede neste morgen var den veldig mye bedre. Nå er det helt bra. Så det varte ikke lenge.
Nei, det var jo omtrent min opplevelse. Var det litt av et døgn for min del, halvannet døgn kanskje? Og på fredag så er det gått 3 uker, så da er jeg jo regnet som likestilt med vaksinerte. Teller ikke lenger som et fullverdig menneske. Hvis jeg er på besøk hos noen, så blir jeg ikke telt med. God kveld, sier jo Thomas. Erik sier at det er hans navnedag i dag. Jeg bodde jo i 8-9 år i Eriksgate. Nei, Eiriksgate var det. På Tøyen, der alle gatene er oppkalt etter gamle konger, norske konger, eller hva det er for noe, vikingkonger, innbiller jeg meg at det. Erik er fornøyd med at Malta gikk videre. Jeg synes Malta var fryktelig kjedelig. Den hadde jeg ikke noe forhold til i det hele tatt. Så den kunne gjerne røke ut for min del. Jeg holdt jo med Irland, må jeg si. Og typisk at jeg ikke går videre, når det, jeg synes det definitivt var den beste sangen. Men jeg tror de ødela for seg selv med å gjøre det alt for komplisert på scenen. De skulle bare ha stolt på sangen. Tenkt at sangen er nok, vi trenger ikke gjøre noe mer ut av det. Og som jeg og Tone snakket om tidligere, de skulle kanskje bare ha etterlignet videoen, bare hatt noen landskapsbilder fra Irland på storskjermen og bakken, og latt hun bare stå der og jamme løs og synge sånn som hun gjør i videoen. Jeg tror det hadde funket mye bedre. For det sangen er jo fantastisk bra. Det er jo den omtrent den eneste sangen, ja, kanskje utenom Italia, som jeg liksom har lyst til å høre på, bare sånn som en vanlig sang, uavhengig av Grand Prix, eller Eurovisionen. Og så, jeg stemte jo faktisk. Jeg tror ikke jeg har stemt på ganske mange år. Men jeg stemte. Og jeg tror jeg ga 1, 2, 3, 4, 5 stemmer til Irland. Jeg ga 2 stemmer til nummer 15, hvem er det? Det var... akkurat nå forsvant jo. Nei, da fikk jeg de opp igjen. Nei, 15. Ja, 15 var Ukraina, ja. Ukraina fikk 2 stemmer av meg, fordi jeg husker når de hadde det der oppvarmingen til Eurovision, og jeg hørte den sangen, så syntes jeg jo han var grusom. Men når jeg hørte den igjen nå, så begynte han å vokse på meg. Et eller annet som bare var så provoserende med hele sangen at jeg måtte bare like den. Provoserende bra sang. Så den fikk faktisk 2 stemmer, og den gikk jo videre. Og så ga jeg 3 stemmer til nummer 7, som var... ja, det var Irland, ja. Hæ? 3 stemmer? Nei, nå blander jeg. Jeg ga 5 stemmer til Irland, 2 stemmer til Ukraina... og 2 stemmer til nummer 10, som var Kroatia, som heller ikke gikk videre. Det var den TikTok-sangen. Og så slengte jeg på en stemme til 12, helt på tampen. Og det var Israel, ja. Så ja, 3 av de jeg stemte på, nei, han går ikke sur, ja. Men jeg stemte åpenbart på mange som ikke gikk videre. Så det er jo ganske typisk for meg og Grand Prix. Men det var jo selvfølgelig gøy at Tix gikk videre. Det hadde jeg vel nesten forventet at han skulle gjøre, selv om jeg ikke tror han nødvendigvis kom noe mer enn cirka midt på treet i finalen. Men det er jo ikke verst det heller. Jeg får se at jeg jo som regel alltid feil når det gjelder Grand Prix. Thomas sier også, er det derfor du ikke arrangerer stream på den 17. Du vil ikke risikere å bli gratulert? Ja, jeg fikk jo, det var en eller annen, jeg har bare drømt det. Jeg føler at det var noen som kødde gratulerte meg med dagen, men hvor skulle de ha gjort det hen? Husker ikke. Karline synes Malta var sterkest i kveld.
Jeg skjønner ikke hva det er med den Malta-sangen. Jeg synes jo bare den er ufattelig kjedelig. Men jeg har ikke hørt den så mange ganger. Kanskje han vokser på meg. Kan ikke huske. Jo, jeg vil hørt den kanskje så vidt en gang tidligere. Men den synes jeg var, synes den var kjedelig. Men Karoline likte jo Ukraina og Israel. Seo spør, slipper man innreisekarantene som vaksinert? Jeg får vaksine om 2 uker, det kan man gratulere folk med. Ja, det er et høydepunkt. Jeg vet ikke hvordan det er innreisekarantene. Det har ikke vært mye styr med det at folk må i karantenehotell og sånn, selv om de er vaksinert og kommer inn i landet, så jeg tror kanskje ikke du gjør det, men det tør jeg ikke si. Karoline sier, visste du at man får gratis middag på IKEA på navnedager? Oi, det er min navnedag. Navnedag, Gunnar. Det er 8. Nei, det var i Estlandet. 9. januar i Norge. Dagen før min datter er bursdag. Kan det være tilfeldig? Det kan jeg ikke tro er tilfeldig. Så 9. januar må man på IKEA da, Tone, neste år. Gratis middag, kan ikke jeg gå glipp av det? Nei, jeg husker det da jeg studerte i Oslo på midten av 90-tallet. Jeg hadde en kjærest, og vi reiste stadig vekk ut på IKEA, for det var gratis buss. Og kom ut der, og så fikk vi middag til, hva det kostet, 30 kroner eller noe sånt. Kjøpte vi full middag. Det var veldig praktisk når du var student og ikke hadde så mye penger. Så jeg husker jeg elsket de der svenske kjøttbollene og greier. Det var saker. Sofia spør hvem jeg synes var dårligast i kveld. Hvem var dårligast? Som sagt, jeg husker jo ikke sangene, så da må jeg se igjennom. Jeg tror nok det var Australia. Ja, jeg liker jo sangen til Romania, men den var jo selvfølgelig tragisk fremført dessverre. Men jeg ser vekk ifra det, jeg ser bare på selve sangen i seg selv. Jeg synes Australia sin er usedvanlig kjedelig. Ja, den er sikkert jo veldig kjedelig, men den soner jeg bare helt ut når den ble spilt, så jeg husker den egentlig ikke. Men ja, Australia og Nord-Makedonia, vil jeg tro. Jeg ønsker han det alle at hverken Kroatia eller Irland gikk videre. Kristoffer sier, jeg tenkte å begynne å filme i 4K, men er 4K-skjermer så utbredt? Ja, begynner å bli ganske utbredt nå. Ikke minst... Hvordan blir det på mobiltelefonene? Litt usikker. Men fordelen med å laste opp videoer i 4K på YouTube er at det virker vel, det er ikke noe garanti for at dette er sant, men jeg har hørt rykter om, og har vel litt inntrykk av det selv, at hvis du laster opp en 4K-video, så blir du litt prioritert av YouTube, hvis det er YouTube du tenker på. Tror du får litt høyere algoritmen, liker videoen din litt bedre hvis den er 4K. Selvfølgelig så er det så mange andre faktorer som er viktigere enn det. Hvor ofte du poster og kvaliteten på videoen og alt det der, men det kan gi deg en liten edge. Gjør det litt lettere å bli synlig på YouTube. Og så er det jo dette som jeg nettopp nevnte, at selv om du filmer i 1080p, så er det jo en del som upscaler det til 4K før de laster det opp til YouTube, bare for at da igjen får du den fordelen med at YouTube ser på det som en 4K-video. Og så bruker han en litt annen komprimeringsalgoritme og sånn, så du får faktisk litt skarpere bilder enn hvis du laster den opp i 1080p. Så det er noen fordeler. Og så må man jo tenke langsiktig. 4K begynner vel å bli temmelig utbredt nå, men det er klart en video kan gjerne, må tenke om 1, 2 og 5 år,
så vil det jo være enda mer vanlig med 4K. Sindre sier at du ikke slipper innreisekarantene enda før vaksinesertifikat er rullet ut, kanskje. Thomas mener at det ikke ble mange stemmer på Israel på grunn av situasjonen, men det gikk vel videre, gjorde det ikke det? Jo. Nei, det er klart, de har jo en liten ulempe der med at det er litt sånn betent. Nei, jeg skal jo ikke ha noe med det å gjøre, men du vet, tenk naboland og sånne ting. Ja. Røy likte bare Belgia. Men jeg er sikkert rar. Ja, det gikk jo videre. Det er litt gøy at det er Hooverphonic. Jeg var jo veldig stor Hooverphonic-fan før i tiden. Jeg tror jeg hadde i hvert fall 2 CD-er med Hooverphonic. Hørte veldig mye på det på 90-tallet, tidlig 2000-tall. Så hadde jeg egentlig glemt de litt vekk at de eksisterte, men de har vel en... Hadde ikke byttet ut vokalisten, var det ikke sånn? At det er en annen vokalist nå enn det som var... Ja. Dette var jo før... Dette var jo før alt av internett og sånne ting i stor grad. Så jeg hadde bare CD-en. Jeg tror ikke jeg egentlig visste hvordan jeg så ut eller noen ting. Skal vi se, Hooverphonic. Hva ser jeg finne ting her? Hvorfor ikke biblioteket mitt synker? Komplett. Det er ikke bra. Merkelig. Ja. Men ja, Hooverphonic. Bra band. Anbefaler dere å sjekke ut Hooverphonic, de tidlige albumene der. Det er mye bra musikk. Erik sier at i dag var det også 25 år siden vi arrangerte Eurovision Song Contest i Oslo Spektrum med Morten Harke som programleder. Så de opptak i mange uker etterpå. 25 år siden. Ja. Det var det Nocturne det som gjorde at vi hadde den? Var det i 95? Nei, 96. Johan spør om jeg er 6 eller 12 uker mellom andre første dose. I bydel Gamle Oslo starter man denne uken med vaksinasjon på utvalgte apotek. Jeg er 6 uker. Jeg fikk vaksinen på fredag 30. april, og mandagen etterpå så utvidet de det til 12 uker, så jeg var liksom akkurat innenfor. Flaks. Og foreløpig har jeg ikke fått noe beskjed om at det har blitt endret. Det var vel noen diskusjon om de skulle endre det med tilbakevirkende kraft for å få vaksinert flere, men... Ikke hørt noe om at det har gått gjennom, eller jeg har ikke fått noe beskjed om noe utsettelse, så i utgangspunktet så er det cirka 3 uker til jeg skal ha min andre dose, litt over 3 uker. Johan sier hjelper sikkert på logistikken at Pfizer nå kan oppbevares i inntil 30 dager i vanlig kjøleskap. Ja, de... Har de gjort det? Har de funnet ut av det? Får NRK et steinkast, bokstavlig talt, unna når de flytter til Ensjø? Ja, det tar vel litt tid. De må bygge ganske kraftig før de er klare for det. Men jeg bodde jo på Tøyen jeg i mange år, som jeg sa. Nei, de var så langt unna. Da var jeg nede i bunnen av chatten.
mens jeg har dere her, holdt jeg på å si, gi en tommel opp til livestreamen. Det er alltid hyggelig om dere husker det, i den grad det hjelper noen ting på YouTube sine algoritmer. Jeg spilte jo inn en podcast i natt som kom ut i dag. For de som er nye her, så har jeg jo en podcast som heter Tomprat, som dere finner på Spotify og i podcast-apper. Og i den siste episoden som kom i dag, så snakket jeg om ivermectin. Fikk litt panikk etter jeg hadde spilt inn episoden, for tenkte sånn, uttalelse sånn. Det har aldri sjekket hva du uttaler. Jeg bare leste rett av arket. Men jeg vil anta at det er ivermectin det uttales. Som han en lite dypdykk i den, selv om en kunne jo gått bananas. Jeg fant jo blant annet en artikkel som noen hadde publisert som var en komplett historikk over alt som hadde skjedd med ivermectin siden pandemien startet. Det var bare tonnevis av sider, det var bare sånn dato, det var måned, fra måned til måned, og så var det hver eneste dato. Et eller annet land, en ny studie var publisert, eller et land hadde begynt å bruke det, eller et eller annet hadde skjedd. Men den orker jeg ikke engang begynne å se på, for da hadde jeg funnet så mye å snakke om at det hadde bare aldri blitt ferdig. Men jeg lager den i tilfelle, jeg trenger den til fremtiden. Men det var interessant å sette seg inn, det er det jeg liker med sånne ting, for jeg har jo hørt om ivermectin, det er liksom bare i sånn bakgrunnsstøy over lengre tid. Og så har det kommet et eller annet spørsmål, og så har jeg egentlig ikke visst, jeg har liksom egentlig i stort sett bare tenkt at dette virker vel ikke. Det er vel en trend som det er hydroksyklorokin, eller hva det uttales. For jeg har sett på Twitter at det av og til kommet opp sånn en ny studie som viser at det ikke virker, og både Verdens helseorganisasjon og FDA og EMA og sånn har jo frarådet folk å bruke ivermectin. Men det er fortsatt interessant å gå litt djupere i det og se litt nærmere på hva det egentlig er, og hva forskningen viser, og hva kontroversene egentlig går i. Og i motsetning til hydroksyklorokin, så er jo ikke ivermectin 100% avfeid enda. Det er jo fortsatt pågående studier, som på så vidt både Verdens helseorganisasjon, FDA og EMA sånn, støtter, og sier at de skal ikke bruke ivermectin utenfor de type studier. Så det er jo en pågående forskning. Men som jeg sier i podcasten, så er jeg nok skeptisk til at det vil vise seg å ha effekt. Det er vel mye rent sånn teoretisk som tyder på at, ja, som jeg snakket om, at du må ha såpass høye doser, det får ha noen antivirale effekter, at det neppe vil være trygt, i hvert fall gjennom en ny godkjenning, da vil jeg anta, for å kunne tolerere så store doser. Så det må man jo virkelig teste ut. Jeg vet ikke hvordan det er med de studiene som pågår nå, om de tester bare de godkjente dosene, for da tviler jeg vel på at de vil finne noe positivt resultat, eller om det er studier som også prøver å teste ut høyere doser, sånn som den australske studien. Men så er det jo det viktigste poenget som er konklusjonen i denne episoden, er jo dette her med at, ja, som jeg forklarer der, at det vil jo uansett ikke, det er jo mange som setter det opp mot vaksine, og sier hvorfor heller enn å vaksinere, så kan vi jo bare gi folk ivermectin. Det gir jo ingen mening, og det forklarer jeg jo i podcasten, hvorfor det ikke gir noen mening. Selv om det hadde virket, så er det jo ingen erstatning for vaksiner av mange grunner. Men jeg synes det er gøy å lese seg opp på sånne ting. Det tar litt tid, det gikk noen timer, men da føler jeg meg jo litt bedre rustet til å ta de diskusjonene hvis det skulle komme opp som et tema, så lenge jeg husker det da. Jeg er alltid redd for at jeg glemmer det igjen alt for fort, men en superchat i Forøy. Fordi han dissa iPhone. Du er tilgitt, Roy. En superchat, så kan jeg tilgi alt. Men takk for det. Thomas mener at det er bonanza for de som bor på Tøyen. Nærheten til NRK vil nok dra opp boligprisen en del. Ja, kanskje det. Jeg vet ikke, jeg tror det er så mye å si. Sofia lurer på, nå kommer neste episode, veldig grusomt. Først må jeg jo påpeke at den heter virkelig grusomt. Men den kommer en gang i uke, og den kommer hver mandag, så det var jo en ny episode i går.
Og så hvis du ikke har fått noen nye episoder og har abonnert på den, så kan det være fordi du bruker Apple Podcast, og der har det stoppet opp av ukjente grunner. Så der er nye episoder. Den siste episoden i Apple Podcast-appen kommer ut i 19. april, tror jeg. Den episoden om Mark Dutroux. Men vi har kommet med nye episoder hver uke siden den gang, så hvis ikke du har fått det i appen din, så må du sjekke det ut på Spotify eller bytte til en annen podcast-app, midlertidig i alle fall, frem til Apple for å fikse problemet sitt. Men vi fikk en rating i dag. Vi oppfordrer folk til å gi en sånn rating på grusomhetsskalaen i kommentarfeltet på Facebook eller Instagram eller Twitter, der vi poster episoderne. Og det kom en rating i dag. Og hun sa at hun hadde hørt episoden i Apple Podcast-appen. Så det gjør det jo enda mer mystisk. Er det noen som har den? Kanskje er det sånn. Det er jo verdt et forsøk. Jeg har ikke prøvd det selv. Kanskje jeg skal prøve på det. As we speak. Prøve å unsubscribe og subscribe på nytt, og se om man da oppdaterer seg. Virkelig grusomt. Eller har jeg prøvd det før? Jeg husker ikke helt. Jeg irriterer meg når de kaller det å følge. Nå heter det å ikke følge. Dette ikke abonnerer lenger. Skal vi søke den opp på nytt? Virkelig grusomt. Der var den. Nei, det er fortsatt bare 19. april som er... Så det hjelper ikke. Nei, så det er kommet episode hver mandag, men du må sjekke det ut i en annen app hvis du bruker Apple Podcast. Så får du alt det nye. Så neste episode kommer altså på mandag, som er jo en fridag. Johan sier noen grunn til at boligprisen øker rundt NRK sitt hovedkontor da. Ja, dyrt på Marienlyst og områdene rundt på Oslo Vest, men det hadde det vel vært uansett. Hvorfor vil det påvirke prisene på Ensjø? Nei, de har jo mange ansatte, så det kan jo være en del som jobber der og ønsker å bo nærme arbeidsplassen sin. Men gudene vet hvor mye det vil påvirke det. Sofia spør, har du planer om å lage en bok til? Hvis du gjør det, hva skal den handle om? Jeg driver så smått og sysler med denne saksynt antologien. Det tar jo litt lengre tid som alltid enn det jeg tror. Fordi det er så travelt med andre ting. Men det kommer en bok etter hvert. Men det er altså bare en samling av mine mest... levedyktige kanskje, og beste bloggposter og kronikker og sånne ting som jeg har skrevet opp gjennom årene, som jeg tør ikke sikkert til han kommer en eller annen gang, kommer han. Erik sier, jeg himler litt med øynene av alle som klager over NRK-flyttingen, som om det spiller noen rolle hvor koselig det er på Marienlyst. Jeg har ikke hørt noen klager, ikke fått med meg at jeg får en diskusjon. Men det er koselig på Ensjø. Kristoffer sier, en fransk lege og virolog ved navn Didier Raoult advarer mot covid-19-vaksine. Han var også veldig ivrig på hydroklorid. Professor Didier Raoult sier, det er 70% bivirkninger med Pfizer-vaksinen, det hadde vi aldri sett med en vaksine. Jeg gir litt opp, altså det samme med ivermectin. Når du begynner å researche ivermectin, og for eksempel søker på ivermectin på Twitter, og ser hvor ufattelig mange Twitter-kontoer, der det er leger, hvis ikke det er fake-kontoer da, men der det er folk med sånn MD og forskjellige titler, som viser til den ene meta-analysen som jeg snakket om i podcasten, som var en gjennomgang av 18 små studier som mente de fant en positiv effekt. Det er bare hundrevis av folk som burde veta bedre, som deler den studien og sier, «Sjå her, hvorfor bruker vi ikke ivermectin?» Og det er sånn, jeg kan jo forstå at en sånn meta-analyse basically er søppel. Det er basert på 18 små dårlige studier, som i stor grad ikke er publisert, som ikke er fagfellevurdert, der forskeren selv sier at disse dataene må ta med en stor klype av salt.
Og det er det som er så ufattelig deprimerende, at jeg mener det er jo en ting at det finnes mange folk som ikke vet bedre, som kan drive og spre den type informasjon. Men det er virkelig, virkelig deprimerende at det finnes så mange, tusenvis virker det som, av fagpersoner, leger, forskere rundt om i verden, som til stadighet driver på å promotere behandlinger som overhodet ikke har noen evidens bak seg, som hydroksyklorokin og ivermektin. Og jeg skjønner ikke logikken i det. Jeg skjønner ikke, har de... Jeg vet jo det for eksempel at i medisinstudiet i Norge så er vel det med å lese forskning kritisk noe som er kommet inn relativt nylig, bare de siste årene, tror jeg. Så folk tidligere i medisinstudiet og sånn, så tror jeg ikke egentlig du hadde noen egen trening i det med å lese forskning kritisk, det å forstå forskning. Så det er jo relativt nytt, og det er sikkert sånn i mange deler av verden, så kan du gjerne gå gjennom en medisinsk utdannelse uten å faktisk lære hvordan du skal tolke forskning på en kritisk måte. Virker det for sånn? Fordi disse folkene burde jo være bedre, de har jo gått uendelig mange år på skole for å få den titelen de har, og likevel så kan de plukke opp en eller annen håpløs studie og si at «Se her, dette er dokumentasjon». Og det gjør meg så deprimert, for det er liksom det jeg føler meg her og klamrer ikke til, det er at folk som faktisk har faglig kompetanse i det minste burde promotere korrekt informasjon, og burde være i stand til å si at «Nei, dette faktisk, her er det faktisk ikke god nok evidens, vi trenger mer data», eller et eller annet sånt i det minste, eller si at «Nei, forskningen viser at dette ikke virker». Men likevel så er det jo tusenvis på tusenvis av leger som promoterer homeopati, akupunktur, alt mulig skrot, og nå i pandemien, heldigvis ikke tusenvis, tror jeg, men nok av leger der også som er covid-fornektere og alt mulig rart. Det som gjør så deprimert, det er da du bare mister hele tilliten til samfunnet, hvis ikke du kan klamre deg til at folk med en faglig kompetanse i det minste klarer å fortelle sannheten til folk. Ekstremt deprimerende. Så hvordan det er mulig for en person som er, ifølge Kristoffer, en lege og virolog, professor, å se på 70% bivirkninger for Pfizer-vaksinen, der basically 100% av de 70% bivirkningene er totalt ufarlige og stort sett forventet. Og egentlig så er de ikke så høye heller. Altså, de er kanskje så høye hvis du tar med smerter på stikksted og sånn. Men hvis du eliminerer det, så er du nede i noen få prosent som får bivirkninger som er av den typen at du får feber og kanskje må ta en sykedag og sånn. Det ligger jo ekstremt mye lavere enn 70%. Og skal du ned på de som faktisk er regnet som medisinsk alvorlige hendelser, så er du nede i promiller, knapt. Og til og med blant deg, så er det jo ikke permanente skader, det er forbigående. Så jeg klarer ikke å forstå hvordan kan en sånn... Er det ikke flaue? Det er jo... Jeg mener, hvis du hadde vært utdannet rørlegger og kom og spredde bullshit om at hvis du fester en magnet på vannrøret ditt, så vil vannet smake cola, vil du ikke da bli litt flau og bli avslørt og si at du vil ikke liksom offre ditt gode navn og faglige rykte på å spre bullshit? Ja, en eller annen merkelig grunn, så går det veldig greit tydeligvis hvis du er utdannet innenfor helse. Et eller annet vitenskapelig, så er det jo stadig vekk folk som bare totalt skamløs stille seg på en fjelltopp og utbasonere med stolthet at jeg er komplett idiot. Fordi jeg tipper de fleste av dere som ser på denne streamen, som kanskje ikke engang har langt på nær noen medisinsk utdannelse, skjønner at 70% bivirkninger for Pfizer-vaksinen selvfølgelig ikke betyr at det er en farlig vaksine på noen selvsmåte. Fordi de aller, aller fleste, så godt som 100% av de bivirkningene, er totalt bagatellmessige. Så det skjønner jeg ikke. Jeg kan virkelig ikke forstå det. Og det gjør meg litt deprimert. Annelien sier at hun ikke har fått nyeste episode i Apple Podcast. Nei. Nei, som sagt, de har problemer. Det er flere podcaster. Debrief med Dag Sørås og sikkert mange, mange andre. Som av en eller annen grunn ikke dukker opp, og det er visst nok Apple sin feil. Så vi venter i spenning. Tomprat virker heldigvis fortsatt i Apple Podcast. Men løsningen er jo å sjekke det ut på Spotify, eller bare google virkelig grusomt podcast, så finnes det mange websider og sånn, der du kan spille den av rett på nettsider.
Eller du kan bruke en app som Pocket Casts, eller Overcast, eller Acast, en eller annen podcast-app, så skal han dukke opp der. Roy sier, visste dere at hvis du er født i Norge etter 1965 cirka, kan du logge inn via Helse-Norge, og der er det bokført nøyaktig på minuttet når du er født, vekt og lengde, sjekka i går. Det visste jeg ikke. Jeg er jo ikke født i Norge, så jeg finner vel ikke meg selv der. Men jeg er jo alltid litt sånn skeptisk. Jeg husker jo når min egen datter ble født i 2007. For da husker jeg så tydelig at inne på føde, eller det rommet som hun ble født i, så hang der en klokka på veggen, en sånn gammeldags, holdt opp det med visere. Men ute i gangen, rett ut forbi, så hang der en annen klokka, og den var 15 minutter forskjellig. Og jeg kan ikke helt huske hvorfor en av de klokkene som var rett. Men jeg lurer jo alltid på, hvis jeg liksom logger fødselen på minuttet, så lurer jeg jo litt på hvorfor en klokka de eventuelt ser på. Jeg frykter at det kan ha dramatiske konsekvenser for hennes fremtidige horoskop. Hver eneste gang hun går til en eller annen astrolog nå og sier «Jeg ble født klokka 15, et eller annet, tror jeg det var», så kommer hun til å få feil horoskop, så kommer det til å påvirke hele livet hennes. Jeg må advare om det. Jeg må ikke foreta noen valg basert på horoskopet sitt, for vi er ikke sikre på fødselstidspunktet. Karoline sier det var rørende da Tix tok av brillene under bidraget sitt. Det fikk jeg med meg en gang. Jeg bare leste de avisen etterpå at han gjorde det. Nei, jeg satt bare og så akkurat på han med et halvt øye mot slutten. Tone blir oppgitt. Jeg vet ikke hva symbolikken er i det heller, så jeg tror ikke jeg hadde blitt rørt av å se. Det hadde jeg bare tenkt, da tog hun av seg brillene. Jeg har tydeligvis ikke fått med meg konteksten. Ja. Er han bare øyetix? Roy sier, jeg var født klokka 15.59, verste tiden på dagen. Hvorfor det er verste tiden på dagen? Jeg tror min datter ble født 15 et eller annet. Hvis ikke jeg husker helt feil. Erik spør, ble det noe av middagen med Dag? Noe sladder? Ja, nå skal dere høre. Skal jeg fortelle alle hans private... Nei, han kom her, og det var ufattelig trivelig. På lørdag. Han klarte å finne veien. Og vi fyrte opp grillen. Tone hadde en venninne på besøk som var der litt. Hun måtte gå etter en stund, men vi var fire stykk. Venninna jobbet som lege, så hun var jo fullvaksinert med to doser. Meg og Dag har en dose hver, og Tone er uvaksinert, men det var et relativt trygt miljø med fire doser på deling på fire personer. Så vi grillet og pratet. Jeg fikk vist Dag studioet mitt i alle detaljer. Prøv å inspirere han. Og så ble vi sittende og pratet etterpå, og jeg må si det var utrolig trivelig. Jeg har jo som sagt ikke møtt Dag siden, jeg tror det er august i fjor, etter vi hadde liveshow i Trondheim i midten av august. Vi fortsatte jo med livestreams og dialogisk ute på høsten frem til desember, men siden den gang så har jeg jo basically ikke sett trynet hans heller. Bare chatta litt med han i ny og ned. Så det synes jeg var utrolig gøy. Jeg digger jo Dag, jeg kan ikke enten bare digge han. Han er jo... Ja, vi har jo pratet mye, selvfølgelig. Vi har pratet noen hundre timer sammen via podcast og sånn. Men han er jo en fyr som... Ja, det er jo derfor jeg ville ha han som min kollega i podcasten i den tiden jeg startet den dialogisk. Fordi jeg merker det når han kommer her, så er han en av de få jeg kan si enkelte ting til som jeg føler er ting jeg ikke egentlig kan... Det er ikke ting jeg vil ha snakket om her i livestreamen, for jeg føler at det blir for... ja, blir tolket feil eller et eller annet sånt. Mens Dag kan jeg bare si sånne ting til, for han skjønner greier.
Så venninna til Tone reiste til hvert, så det bare meg og Tone og Dag som satt igjen, og vi ble sittende til litt over ett på natt eller sånn, rundt ett tida, da måtte han komme seg hjemover. Så det var rett og slett utrolig trivelig, må jeg si. Det både, hva si, var vel et element av bare det å treffe mennesker igjen, som ikke jeg har gjort på mange måneder, men også bare det å treffe Dag igjen spesifikt, var veldig gøy. Så det var en suksess, må jeg si. Jeg var veldig godt fornøyd med det. Men igjen så merker jeg jo da hvor, da merker jeg jo veldig godt min introverthet, at selv om det er Dag som jeg er veldig avslappet med og trives veldig godt med, og det egentlig bare var han største delen av kvelden, så merker jeg jo fortsatt at når han hadde reist, hvor utslitt jeg var. Bare det å ha gjest, liksom, jeg blir jo helt tappet. Måtte jo bare chille han etterpå. Fordi det teger på. Man måtte forholde seg til mennesker og prate og sånn. Så jeg kan ikke være sosial alt for ofte. Det blir jo krise. Sofia sier, jeg hørte påske, sa at 4200 pluss hadde dødd av covid-vaksinen i Danmark. Ja, det snakket jeg jo om i den siste episoden av Tomprat. I dagens episode, da tar jeg for meg akkurat det, om disse dødsfallene i Danmark, som er kanskje noe av det mest idiotiske jeg har hørt i hele mitt liv. Men skal du først høre noe som er omtrent det mest idiotiske det er mulig å si, så bør du jo komme fra Christian Påske. Så det passer jo veldig, veldig fint, og det overrasker meg ikke et øyeblikk at han selvfølgelig er så... Det føles veldig feil å si at folk rett og slett bare er dumme, at de er uintelligente, men hvordan annen måte kan du forklare noe sånt på? At folk kan være så teite at de teller alle dødsfall etter en vaksine, og så tror de at de skyldes vaksinen. Det er jo akkurat det samme som i Norge, døy 400 gamle på sykehjem hver uke, altså døy der 23 etter de har blitt vaksinert i løpet av 30 dager, eller hva det var, 14 dager. Og så antar jeg at alle dødsfall som skjer etter at folk er vaksinert, per definisjon, må skyldes vaksinen, fordi folk tydeligvis da skal bli udødelige etter de har fått vaksinen. Men det er rart at det bare er så vanskelig å forstå dette med bakgrunnsrate eller bakgrunnsstøy, at selvfølgelig alle typer sykdommer og alle dødsfall eksisterer jo til enhver tid. En vaksine som covid-vaksin vil kun forhindre covid-dødsfall. Alle andre dødsfall vil fortsette. Og hvis det ikke er etter vaksinen, så er jo det en selvfølge. Det vil jo være et enormt mirakel hvis folk plutselig begynte å dø i mindre skala av kreft og bilulykke og selvmord og sykdom og alderdom etter en covid-vaksine. Men det ser ut å være vanskelig å forstå for Christian Påske og Co., som igjen for meg er bare dypt sjokkerende, at det går an å gå gjennom verden og fungere som et menneske og ha stemmerett og ikke forstå noe så basic som det, er veldig, veldig vondt å observere. Men du kan få mer av den ranten hvis du hører podcasten min, der jeg går gjennom nettopp deg i tallene. Erik sier de fleste leger har jo ikke doktorgrad eller PhD, og dermed kanskje lite egen erfaring med statistikk og studiedesign. Ja, det tror jeg nok, men jeg tror ikke jeg har drømt det. Jeg innbilder meg at jeg har hørt at det er noe de har innført de senere årene på medisinstudiet. Sånn at selv om ikke du skal jobbe med forskning, så får de litt mer innføring i hvordan du, ikke helt hvordan det fungerer, men i hvert fall tydeligvis litt mer informasjon om hvordan du leser forskning kritisk. Og det er jo interessant, for jeg har jo selv holdt foredrag for medisinstudenter flere ganger, og jeg har hatt medisinstudenter komme opp til meg etterpå og si liksom at de satte så pris på det, for at de lærte ting, og lærte å se ting på en måte som de aldri hadde lært gjennom utdanningen sin, og som de aldri hadde skjønt tidligere. Og det gjør jo meg litt mindblown, for jeg har jo ingen medisinsk kompetanse. Og det er ganske gøy at de føler at de kan lære noe, men samtidig så blir jeg litt sånn deprimert av at de faktisk lærer det av meg. Dette er folk som har gått flere år på et medisinstudie, og så klarer de å lære et eller annet
av meg som jeg tenker, shit, hvorfor har dere ikke lært dette i utdanningen? Dette burde jo være grunnleggende kompetanse, fordi det er mulig at ikke det var så viktig tidligere, men det har jo åpenbart blitt viktig fordi vi har fått internett og sosiale medier og ekstrem mye desinformasjon. Og da blir det jo desto viktigere at folk som er fagpersoner er rustet til å svare på de spørsmålene ifra pasientene sine og kunne være med på å demme opp mot den desinformasjonen som finnes. For det er klart at du har folk som Wasim Sahid og Kaveh og sånn som er særdeles kompetente og faktisk engasjerer seg i den offentlige debatten, som er utrolig bra og viktig. Men det er jo veldig få generelt sett som gjør det, av de som har den kompetansen, og det veier jo mye tyngre når Wasim eller Kaveh kommer med et eller annet enn hvis jeg gjør det, for jeg har jo ikke noen legetittel. Og derfor har det jo alltid vært så trist at i alle år så har det jo vært gjerne skeptikere som ikke nødvendigvis har noen spesifikk fagkompetanse, som jeg måtte dreve på med denne her debunkingen og opplysningsarbeidet gjennom forskning og sånne ting. Men det håper jo at det endrer seg litt, og at det blir stadig flere leger og medisinstudenter og sånn. Jeg ser jo, som jeg har sagt tidligere, at det har jo vært en endring de siste årene. Det er jo stadig flere medisinstudenter og sånn også, som starter blogger, vaksinebloggen og vel en annen blogg, jeg synes ikke navnet på han nå, men der det er folk som engasjerer seg i dette med å drive folkeopplysning og sånn, og det er jo superbra. Sofia sier, jeg var hos kiropraktor for noen uker siden og fikk akupunktur, men er det slik at det ikke har noen dokumentert effekt, ble i hvert fall ikke noe bedre i skulderen. Hvis du var hos kiropraktor og fikk akupunktur, så er det vel mest sannsynlig sånn triggerpunkt akupunktur du fikk, eller dry needling som de kaller det på engelsk. Og det er jo veldig omdiskutert, det er jo ikke egentlig akupunktur, de kaller det kanskje akupunktur fordi det gjør det kanskje lettere å selge alt om seg, jeg vet ikke, ironisk nok. Men det er jo egentlig noe helt annet enn akupunktur. Akupunktur er jo basert på noen helt andre prinsipper, og stikker ikke nålene så djupt og sånn. Triggerpunkt akupunktur, hvis jeg skjønte rett, jeg stikker vel nåle ganske djupt inn i muskelen, inn i sånne såkalte triggerpunkter, som skal være sånn muskelknude liksom, som skal løse opp. Problemet er vel at de triggerpunktene aldri er vist å faktisk eksistere, og hvis du spør forskjellige personer, forskjellige kiropraktorer eller fysioterapeuter, driver jeg jo med dette, om å definere de eller lokalisere de og sånn, så får du forskjellige svar. Så det ser ikke ut til å være noen sånn entydig definisjon på hvor er disse triggerpunktene, og hvor er de i det hele tatt. Så jeg har jo gått gjennom forskningen på det tidligere. Det begynner å bli noen år siden, så jeg vet ikke om det var noen oppdateringer der nå. Sist jeg sjekket, så var det vel i hvert fall veldig svag evidens for at det hadde noen effekt. Jeg mener at Cochrane i den tiden konkluderte med at det ikke så ut til å være god evidens for effekt av sånn triggerpunkt akupunktur. Men det er ikke helt urimelig at det kan ha en effekt. Jeg mener, hvis du irriterer muskelvevet, så er det jo de reaksjonene du får med økt blodtilstrømning, alt dette her, kan jo kanskje ha en positiv effekt, så det skal jeg ikke si for sikkert. Men jeg tror ikke det er noen mirakelkur, i det minste. Og kiropraktikk generelt sett er jo i veldig stor grad mangler evidens for effekt. Så jeg ville jo aldri gått til en kiropraktor. Hvis du først hadde et problem, så hadde det jo, som jeg handler om muskler og ledd, så hadde jeg vel gått til en fysioterapeut eller en manuell terapeut. Men jeg skriver jo om alt det i placebo-defekten der oppe. Der er det et eget kapittel om kiropraktikk, der jeg husker ikke helt når jeg skriver om triggerpunkt akupunktur der. Kan ikke huske i farten. Men jeg skrev om det i bloggen, tror jeg, så hvis du går på kjomli.com og søker et triggerpunkt eller dry needling eller et eller annet sånt, så vil jeg vel kanskje tro du finner et eller annet jeg skrev om det der. Roy sier, hva skal til for du, Gunnar, ta av deg brillene? Stort sett at jeg dusjer, eller skal legge meg.
Og så har jeg fått så dårlig syn i de siste par årene at nå må jeg jo ta meg brillene hvis jeg skal lese på mobilen på nært hold, som jeg gjør sånn. Nå har jeg fått kvittering på 4 av mine stemmer til Eurovision. Det er tydeligvis kø i SMS-systemet. Klokka 15.59 er det bare stress, røster for ikke høre på butikker, folk er sliten og så videre. Ja, tror ikke det er så relevant. Roy sier helt normalt å bli tappet og sliten av å ha besøk. Ole Petter sier alle leger bør i det minste forstå Bayes-teorem. Nei, vent, alle voksne bør i det minste forstå Bayes-teorem. Ja, jeg tror vi hadde hatt en bedre verden hvis det hadde blitt hamret inn tidlig i utdanningen. At liksom bare det prinsippet der hadde blitt hamret inn, så hadde vi nok unngått mye desinformasjon og misforståelse. Men det er kanskje mye å forvente. Thomas sier, jeg har fått sånn triggerpunktbehandling hos en manuellterapeut, fysioterapeut med ekstra utdanning og henvisningsrett, ble svært overrasket, og forklaringen var konkret at skaden nålen gjorde ville trigge reparasjoner. Tenker derfor at akupunktur i visse tilfeller også kan virke. Merk i visse tilfeller, tror ikke på meridianer og sånt, annet enn på globusen. Ja, det er jo, men det er det som er litt av problemet med akupunktur, at det er jo veldig mange som har veldig mange fancy hypoteser om hvorfor akupunktur teoretisk sett kan virke. Men det er jo ikke så fryktelig interessant, all den tid gode studier ikke finner at det virker. Det er jo derfor i placebo-defekten så har jeg jo 3 kapitler der jeg har 1 med homeopati, som jo bare er sånn teoretisk bullshit, det er basically konspirasjonsteori og religion. Og så har jeg akupunktur, for det ligger litt sånn midt på treet, det er alternativt, men det er ikke teknisk sett helt umulig at det skulle virke, fordi du stikker faktisk nåle i folk. Og det kunne jo kanskje virke gjennom at det, ja, det finnes mange teorier for det, at du ødelegger celler, at det får kroppen til å frigjøre forskjellige stoffer og sånn, for å reparere og bla bla bla, at det kan ha positiv effekt på smerte og sånne ting. Og så er jeg kiropraktikk, for at det blir jo knappast nok regnet som alternativ, selv om jeg viser i boken min at evidensen for kiropraktikk er særdeles svag. Så akupunktur havner jo liksom i det midtskillet, der det ikke er totalt utenkelig at det skulle virke. Men dessverre så finner den jo egentlig ikke noe tydelig effekt i alle disse tusenvis av studiene som er gjort på det. Så ja, jeg er enig i at det er ikke umulig å tenke seg at akupunktur burde kunne virke i noen tilfeller, kanskje basert på sånne teorier, men foreløpig er det ikke noen gode data på at det faktisk gjør det, så da er det jo det som er det viktigste. Jeg visste for øvrig ikke at manuellterapeuter hadde henvisningsrett. Jeg trodde det var... Men det er mulig det er det. Erik sier, apropos dusje, leste i dag om noen som lider av vannallergi. Aquagenic urticaria. Noen av dem tåler ikke engang sine egne tårer. Jeg har hørt om det, og det er sånne ting som bare gjør meg glad for at jeg ikke... Altså, det er jo så mye en kunne ha lidd av her i verden. Av psykisk sykdom, av... du kan jo bare begynne å ramse opp alt det deprimerende. Herregud, så glad jeg er for at jeg vel stort sett er frisk. Må bare være takknemlig for det. Ja, det er jo folk som ikke tåler noen ting som helst, og allergisk mot vann og sånne ting. Det er jo bare sånn, hvordan er verden for et liv? Men det er ikke sikkert de er mindre lykkelige, de. Det er det som er fascinerende med mennesker, at vi tilpasser oss i den situasjonen vi er i, og
måle alt utifra det. Jeg synes jo fortsatt det er veldig fascinerende med denne studien som jeg husker de snakket om på Skeptics Guide to the Universe-podcasten for mange, mange, mange år siden. Nei, det er så lenge siden at jeg husker ikke detaljene, men jeg mener at de hadde spurt x antall pasienter med lockdown syndrom, som jo betyr at du basically er lammet 100% fra topp til tå. Noen kan kanskje bevege på et øyelokk, men de er helt friske i hjernen, så de er 100% til stede. De er bare fanget i sin egen kropp, de kan ikke bevege seg. Som jo minner meg om den der filmen, hva er den heter? Et eller annet med The Hurricane and the Butterfly, eller et eller annet sånt. Som jo er en film, eller filmatiseringen i bok, som en som hadde lockdown syndrom, skrev. Han skrev den boken utelukkende ved å bruke ett øyelokk, der han dikterte. Så basically en eller annen person satt og, vet ikke hvordan de gjorde det, foreslo ord, og så bekreftet han det med øyet sitt. Jeg mener, det er jo sånn, en ting er at jeg synes det er stress å skrive i bok sånn som placebo-effekten, men jeg kan i det minste sitte og hamre ut ganske mange ord per minutt. Det å skrive en full bok og kun kunne bevege på ett øyelokk er igjen en interessant greie. Men det hadde de i hvert fall spurt en del som hadde lockdown-syndrom som da tydeligvis kunne svare på et eller annet vis om å rangere hvor lykkelig de var eller et eller annet sånt, og det var en sjokkerende stor andel, jeg vet ikke om det var flertallet, men det var 30% eller et eller annet sånt som kategoriserte seg selv som lykkelige. Og det er jo et interessant, litt interessant å tenke på, at du kan være i den situasjonen der du ikke kan bevege noen ting, men fortsatt erklære deg som lykkelig, at du har slått deg til ro med den situasjonen du er i, og kan føle at du har fortsatt et rikt liv. Så det er jo, ja. Det gir meg litt håp. Jeg tenker jo på sånne ting av og til. Hva skulle skje hvis jeg ble blind? Som for meg ville vært forferdelig eller døv, for den saks skyld. Men jeg tenker jo at folk som er blinde og døve, det er sikkert forferdelig i starten, selvfølgelig. Men stort sett så vender de seg jo til ting, og det er jo mange som får helt nye erfaringer og livsopplevelser som de ellers ikke ville fått, som de kanskje føler særdeles verdifulle på andre områder, så det er alltid det jeg prøver å trøste meg med. Forhåpentligvis så vil jeg tilpasse meg den situasjonen og ende opp med å være ganske happy uansett hva som skjer. Switchy for kald kaffe til utvannet cola. Jeg valgte denne mikken i dag bare til en forandring. Jeg har jo den shotgun-mikken her oppe som jeg stort sett bruker på livestreams, som dere vet. Men jeg vet ikke. Av og til så føler jeg for å ha denne mikken, bare for at det blir jo litt bedre lyd når jeg legger ut opptak etterpå inne på Patreonen min som podcast, som jeg jo gjør etter livestreamen. Litt bedre lyd enn den lyden der, som er veldig bra, men fortsatt litt mer sånn hul i ja, en litt annen klang i den mikrofonen. Du får jo en mye mer close-up podcast-lyd i denne her mikrofonen her, så tenkte det var greit å ha den der. Det ser kanskje ryddigere ut å ikke ha en mikrofon. Litt mer clean i bildet når jeg ikke har noen mikrofon i trynet, men Erik spør, skal dere ha en Eurovision-recap etter finalen, eller blir det for sent? Vi har ikke planlagt noe, men det er jo lørdag, så vi kan jo være oppe så sent vi vil. Og vi har snart fått til en slags samboerapparat, så det kan godt være. Hvis Tone er med på det, så kan det jo være med til en
lover ingenting. Men det kan jo være med deg en samboerapparat Eurovision-finale narspill på et eller annet vis. Det poster vi noe om etter hvert på Patreon og noe sånn, hvis det blir noe av det. Roy sier, snakker om hud. Jeg kjenner fikk en grusom bivirkning av en medisin, antidepressiv. Hun fikk tredjegradsforbrenninger over hele kroppen, innlagt i måneder på brannskade Haukeland. Shit. Men det er ikke... Det høres relativt suboptimalt ut, må jeg jo si. Jeg har jo snakket tidligere i podcasten, eller i livestreamen, om dette med at fordi jeg ikke fikk noen bivirkninger av, jeg liker jo ikke å kalle det bivirkninger som jeg har sagt, jeg fikk noen følbar immunreaksjon på vaksinen, som gjerne blir omtalt som bivirkninger, og derfor var jeg litt sånn redd for, betyr det at vaksinen virker dårligere på meg, eller hva betyr det? Men det gjør det ikke, det kan jeg jo betrygge folk med, at jeg har jo lest i ettertid at det er ingen avgjørende betydning om du faktisk opplever den immunresponsen, eller hvor kraftig du opplever den immunresponsen. Ingenting som tyder på at du får noen dårligere intern immunrespons på viruset i fremtiden, uavhengig av hvordan du føler deg etter vaksinen. Så det må jeg bare få rydde opp i, så ikke jeg har spredt noe negative vibber. God kveld, Finn. Finn sier det er en radiostemme-mikk, kan spille inn reklame på amerikansk natt-TV. Hello. Ja, jeg hører ikke hvordan det høres ut selv, det får jeg høre etterpå. Men jeg har jo hørt meg selv spille inn podcast, så jeg vet vel egentlig hvordan det høres ut, men... Kristoffer sier, hvorfor tror du at mange av konspirasjonsteoretikerne er kristne? Nei, jeg har ikke noe data på det, så jeg aner jo ikke hva utbredt det er. Jeg har jo snakket om det, både i den videoen som ligger ute, der jeg snakket med Didrik Søderlin om konspirasjonsteorier, som ligger ute på min YouTube-kanal, som dere er inne på nå. Finn den, hvis ikke dere har sett den. Og jeg har vel vært innom det tidligere. Og det er kanskje farlig å si at det er veldig utbredt, men det virker i hvert fall som at i de mer sånn kristen-konservative miljøene sånn på Nordvestlandet og så er det jo stadig, så er det en overraskende andel, virker det som, av ja, av de relativt konservative kristne som er jo veldig lett havner inn i pyramidespill og konspirasjonsteorier og sånn. Og det kan være flere grunner til det. Det jeg frykter er jo at folk blir, at det å være med i en sånn religiøs menighet der du jo basically tror på ting som i seg selv er konspirasjonsteorier. Dette er jo gjerne folk som ikke egentlig aksepterer evolusjon, og da per definisjon egentlig er med på en slags konspirasjonsteori, for da må du jo hevde at alle verdensforskere sånn bevisst lyger og manipulerer data sånn for å holde dere for nær. Og det, de diskusjonene har jo jeg hatt for mitt hjemsted med folk som helt som bare sier det rett ut, at de mener at evolusjon er en løgn, at vitenskapsfolk lyger til dere og lurer dere, som en del av Satans plan for å lure menneskene vekk ifra Gud. Så det er klart at hvis det er en del av det du har blitt lært opp ifra du er barn, så får du ikke akkurat trent dine kritiske evner i særlig grad. Du blir jo tvert imot trent til å tro på det som føles riktig, og du får nok kanskje en overdreven tro på at, altså disse folkene tror igjen at ting de føler er ting Gud forteller dem. Gud snakker til dem fordi de føler et eller annet veldig sterkt. Det er Gud som forteller dem et eller annet. Så det er klart at hvis du da har en følelse og tror at et eller annet føles veldig sant og riktig for deg, så vil jo gjerne det bli en bekreftelse på at dette må være sant, for det er jo sånn Gud snakker til meg. Så det er nok en del sånne mekanismer. Men jeg ser jo det samme med alternative miljøer som jeg snakket om for et par livestreamer siden, at så er jo stadigvekk det at folk som er veldig opptatt av spiritualitet og alternativ behandling og sånn, gjerne har en tendens til å være ja, covid-fornekter og forskjellig. Og jeg, som jeg sa da, er litt usikker på hva som er høne og egg, holdt jeg på å si. Er det
det at de er hardwired på et eller annet vis, eller bare opplært, fått lite informasjon om vitenskapelige metoder og sånn i sin oppvekst, som gjør at de da begynner å tro på alternativ behandling, og da er jo gjerne tro på konspirasjonsteorier, eller er det det at de faktisk tror på alternativ behandling, at det er en sånn slippery slope, at de på den måten fordummer seg selv og senker terskelen for vitenskapelig evidens, og har for stor tiltro til at det som føles sant, er jo nødvendigvis må være sant, fordi intuisjonen din alltid har rett. Jeg vet ikke, det er nok mange forklaringer. Så kan det jo være at kristenkonservative miljøer og sånn vil nok jo gjerne ha en større motstand mot, altså de er jo gjerne, det er jo mange av de som er over på FRP, rent politisk, eller demokraterne og sånne ting, og det er jo folk som er veldig opptatt av individualisme og ikke spesielt store tilhengere av staten og storsamfunnet. Og det er klart, når du i utgangspunktet er motstander av staten, så vil ofte konspirasjonsteorier og sånn også være veldig tiltalende, fordi at det handler jo mye om at folk skal bestemme selv, og det som kommer fra øverste hold gjerne er løgn og manipulasjon. Så det er klart at hvis staten promoterer ateisme i form av vitenskap og forskning, som jo er det vi gjør, det offisielt er det jo det vi stoler på, det som skal være ledetråden for de valgene politikerne tar. Det vil jo være i strid med det som de mest konservative kristne tror på. Og da er det klart at de vil nok føle en viss opposisjon mot nettopp råd og påstander som kommer fra myndighetene og eliten. Det er jo veldig anti-elitistisk gjerne i sånne miljøer. Kunnskap er farlig. Universitetsutdannelse bidrar jo til å gjøre folk til ateister. Og dermed så er de gjerne ganske sterke motstandere av alt som handler om vitenskap og forskning, og de velger sin egen sannhet. Så jeg tror alle de tingene der gjør jo at du blir et lett bytte for konspirasjonsteorier. Finn sier jeg skulle likt å sette data på alder og konspirasjonsteoretikere. Føles som 50 pluss. Ja, jeg skulle jo likt å sette det. Jeg har jo en sånn følelse av at det er mer utbredt hos eldre folk, men jeg er jo ikke sikker på om det er sant. Det er jo noen unge folk også som promoterer sånne ting, men ja, jeg vet ikke. 17-groen sier er vel mer vanlig å få det på dose nummer 2. Ja, med Pfizer, og jeg tror, jeg husker ikke hvordan det er med Moderna, men ja, for Pfizer, der er nok bivirkningene sterkere på dose nummer 2, så det blir jo spennende å se. På AstraZeneca så er det vel motsatt, der er det vel dose nummer 1 som var den med mest bivirkninger, tror jeg, men det er jo ikke så relevant lenger. Per mener at Maslows behovspyramide er nok et godt utgangspunkt for å definere lykke. Når ikke de fysiologiske behovene er dekket, er nok lykkenivået ganske lavt. Ja, husk på at fundamentet i Maslows behovspyramide, det er jo wifi og batteri. Hvis ikke du har batteri og du ikke har wifi, så er det ikke så mye vits i resten. Det må liksom være på plass. Sofia spør, tror du de fleste konspirasjonsteoretikere stemmer på KrF? Nei, det tror jeg ikke. Det er mye konspirasjonsteoretikere på venstre side også. Og partier som MDG og sånn også har jo, i hvert fall er i 40, et ungt parti, og de har vel ryddet litt opp i rekkene, men det er jo fryktelig mye sånne strålehysterikere og anti-5G-folk og sånne ting finnes jo mye av i miljøpartier generelt sett. Fordi det strider mot det som er naturlig, som gjerne står veldig sterkt, hvis miljø og klima og sånn er veldig høy prioritet. Så ser han litt av det. Så jeg tror konspirasjonsteoretikere er, ja, gudene vet om det er helt jevnt fordelt over det politiske spektrum. Jeg innbiller meg jo kanskje at det står sterkere på høyre sida. I USA ser han i alle fall det, at det ser ut til å være mer konspirasjonstenking blant republikanere enn blant demokrater. Men det er jo ikke, det finnes jo overalt.
Jeg vet ikke, hvis det er noen av dere, jeg vil anta det kanskje har vært noen sånne norske undersøkelser som jeg prøvde å kartlegge troen på forskjellige, mener jeg kanskje jeg har sett det opp gjennom årene, men jeg kan ikke helt huske hva de viste. Men det er jo gjerne forskjellige typer konspirasjoner en tror på, avhengig av hvor en er plassert politisk. Litt forskjellige ting som appellerer. Andy Mjørn sier god kveld. Kommentarfeltet under VG-sak der Fabian Stang uttaler seg om Lilly Bendriss anbefales. Har han uttalt seg om Lilly Bendriss? Hva har han sagt om hun? Ligger det på forsiden fortsatt? Kanskje jeg googler det heller. Men det føles jo som at når han er bladd så langt, så kan jeg ikke slutte å bla. Gud, for langt forsiden. Ja. Skrev du VG? Ja, hvis jeg ser det på nettavisen, så er det en sag om det. Det er bare en video. Finner ikke noe kommentarfelt. Nei, jeg vet ikke. Får se på det senere. Seo sier, kan du utdype det du sa i forrige sending om at du fortsetter å leve i et parallelt univers etter man dør? Jeg vet ikke om jeg skal hamres veldig på det. Jeg tror ikke det er en god teori. Det var bare et eller annet jeg har tenkt på i mange, mange år, med tanke på parallelle universer. Som jo bare er ren spekulasjon, men bare litt sånn morsomt. Det er en følelse jeg har blogget om det en gang. Må sjekke. Parallelt univers. Bevissthet, saksynt. Håpløs når jeg må google for å se om jeg, ja, det er jeg. Ok, nå skal jeg lese denne bloggposten. Jeg tror ikke den er så lang. Og jeg skrev den i 2007. Det er 13 år siden, 14 år siden. Og jeg husker ingenting egentlig av det, så det kan være det helt forferdelig dårlig, det jeg påstår her. Men la meg se, la meg overraske meg selv her nå. Det er alltid gøy å lese gamle tekster som jeg ikke husker noen ting av. Men en bloggpost som er publisert 28. oktober 2007 som heter Litt filosofering om døden. Der jeg har en gravstein som illustrasjonsbilde. Og da skriver jeg: en tanke poppet inn i hodet mitt forleden dag. Det er vel en slags variant av følgende sitat: why should I fear death? If I am, death is not. If death is, I am not. Why should I fear that which cannot exist when I do? Epikurus.
kombinert med en vitenskapelig modell kalt Many Worlds Interpretation. Kjernen i modellen er at det eksisterer et uendelig antall parallelle universer, og hver gang en hendelse kan gi to eller flere utkom, vil universet dele seg slik at alle mulige utkommer skjer i hvert sitt univers. Resultatet er at alt som kan skje innenfor de fysiske rammer, skjer i et eller annet parallelt univers. Hvis verden eksisterer uendelig, vil også alt som kan skje, skje uendelig mange ganger. Tanken som slo meg er at jeg i lys av denne modellen er udødelig. Det vil si, jeg kan og vil dø, men når jeg dør har jeg ikke lenger noen eksistens, og det universet jeg eksisterer i må derfor til enhver tid være et univers hvor jeg fortsatt lever. Dette er selvsagt bare en variant av Epikurus sitt sitat, men med en vitenskapelig i gåsehud-vri. Tenk deg at du kjører langs en vei. I et hvert øyeblikk kan noe skje som gjør at du dør. En sten kan rase ned fra fjellsiden og knuse bilen din. Du kan punktere og miste kontrollen over bilen. Du kan sovne bak rattet. Du kan få et illebefinnende. En meteor kan treffe deg. Jorden kan åpne seg under deg og sluke bilen. Det er et hav av muligheter, mer eller mindre sannsynlige. Men i alle scenarioene hvor du dør, så vil du ikke lenger kunne ha noen opplevelse av din egen eksistens, og dermed er disse irrelevante for livet ditt her og nå. Det livet du lever, er det universet hvor du til enhver tid ikke opplever tragediene. Kort sagt, du overlever fordi du allerede lever. Det vil finnes et tilnærmet uendelig antall univers hvor alle mennesker du noensinne har møtt eller vil møte, vil oppleve din død, og du vil oppleve andres død som en del av ditt liv. Men du vil aldri selv oppleve din egen død, før du en gang dør av den ultimate alderdom, altså den biologisk og fysisk sett lengste mulige levealder du kan oppnå. Da er det slutt. Da er det ikke lenger noen parallell univers hvor du eksisterer. Om dette er en sunn eller usunn tanke, skal jeg ikke dvele ved. Ideen om å være udødelig kan ha både positive og negative konsekvenser. Det viktige er vel å huske på at udødelighet ikke er det samme som usårbarhet. Man kan tross alt leve med alvorlig sykdom eller hardt kvestet. Jeg regner med at tanken sikkert er tenkt og utbrodert av andre før, men det er uansett alltid moro å filosofere litt over de eksistensielle spørsmål. Så det var den korte bloggposten. Det var i gamle dager da jeg skrev korte tekster. Jeg følte de var veldig lange den gang, men jeg sammenligner tekster jeg skrev for 10 år siden med tekster jeg skriver de siste 5-6-7 årene, så er det ganske stor forskjell. Aner ikke om det gir noe mening. Jeg vet egentlig ikke helt selv hva jeg prøver å si. Det er liksom bare en vag følelse av at det er et eller annet der, uten at jeg helt klarer å sette ord på det. Så dere får tenke på det. Søttengroen, sier min mor, fikk Moderna. Merket ingenting på dose nummer 1, fikk litt feber nummer 2, men gikk over etter en dag. Nå er hun fullvaksinert. Ja. Thomas oppsummerer. Teorien er at det alltid er en sjanse for at man ikke dør av en gitt hendelse, altså lever man videre i et tenkt parallelt eller slikt univers. Erik sier, hørte Birgit Skarstein på God bedring i dag. Hun sa at hun har lam i beina ikke påvirker livet hennes, hvis hun har den type optimisme. Jeg gjør jo det, men jeg tror samtidig at det ikke nødvendigvis er så unikt. Jeg tror nok mange av dere, kanskje de fleste av dere, vil tilpasse dere en sånn situasjon. Ikke at jeg skal bagatellisere det, men... Det er bare sånn, sånn eksempel med folk som er blinde, de sier jo selv, det er jo flere blinde, spesielt de som er født blinde, som sier at de aldri ville hatt det noe annerledes. Det er klart, er du født blind, så vet du på en måte ikke hva alternativet er, men de føler seg jo akkurat like til stede, og akkurat like rik opplevelse av verden som det er med her. Jeg føler vel at det å bli blind etter du har sett opp, i hvert fall opp til du er relativt gammel, om da mister synet må være verre, tenker jeg, enn å bli født blind.
Men det er vel en tilvenningsprosess. Jeg tenker jo det er et eller annet spennende med det. En må jo bare prøve å tenke sånn. Hadde jeg mistet synet, våknet opp i morgen og vært blind, så er det jo en utrolig... Det høres jo nesten feil ut å si det, men det høres jo nesten spennende ut. Ut som en spennende opplevelse å måtte begynne å erfare verden helt på nytt, gjennom hørsel og følelse. Som jo da gjerne utvikler seg til å bli mye rikere. Og så tenker jeg jo ofte på at syn er jo selvfølgelig bare en illusjon, som jeg snakker mye om. Sansopplevelsene akkurat er jo basically illusjoner. Jeg tror vi har en tendens, flaggermus er jo et godt eksempel som bruker ekkolokalisering. Jeg tror vi har en tendens til å tenke på for eksempel flaggermus som at de sender ut lyder, og så hører de ekkoet, og så kan de navigere basert på det. Det er vel egentlig ikke det de gjør. Jeg vil jo anta at det de egentlig gjør er å se omgivelsene sine. Det at det skjer via lydbølge eller en elektromagnetiske bølge er jo egentlig irrelevant. Og det er jo gjerne sånn folk, jeg husker det var en episode av jeg tror det var Radiolab for mange år siden. Det er jo en fyr som kaller seg for Batman, tror jeg. Jeg husker ikke hva han er for amerikansk eller noe sånt. Som mistet syn enten i veldig ung alder eller var født blind, det husker jeg ikke helt. Men han bruker jo selv ekolokalisering, og det er det jo en del blinde som gjør, at de lager lyder med ganen, at de lager sånn klikkelyder, og så hører de på ekkoet. Og så kan de manøvrere, han er jo helt gal, han sykler jo rundt i byen og sånn, og er stokkblind, men kan manøvrere godt nok bare gjennom ekolokalisering til å kunne bevege seg ganske radig rundt i relativt travle bybilder. Og det er jo ufattelig fascinerende. Men det viktige er jo å huske på at han ser jo, han sier jo selv det, at han ser jo bilder av omgivelsene sine. For igjen, det vi ser, det du opplever at du ser, er jo ikke virkelig. Det er jo fortsatt noe som hjernen konstruerer. Fordi det finnes jo ingenting her som vi kan se. Vi kan jo bare sanse refleksjoner av elektromagnetiske bølger. Og det er jo helt opp til hjernen hvordan de blir tolket. De er jo ikke noe. Rød er jo ikke en farge. Det er jo en tolkning av et signal som vi ser som en farge. Men det er umulig å si at rød eksisterer. At den stolen som jeg er foran meg der er rød og svart, er jo en tolkning av bølgelengder. Og derfor er det jo helt irrelevant om de bølgelengdene kommer gjennom synsnervene eller om de kommer gjennom hørselsnervene. Bildet hjernen din lager vil jo fortsatt være en konstruksjon på akkurat samme måte. Og det er det de sier, de som er blinde og driver med sånn ekolokalisering, at det kan ta mange år. Men på et eller annet tidspunkt så er det mange av de som opplever at det plutselig sånn snapp, så begynner hjernen å se bilder av omgivelsene basert på lyd. Og det må være en heftig opplevelse. Det er klart det er tungvint. Spytter på meg selv. Det er tungvint i starten, for det vil nok ta ganske lang tid. I starten så er det jo mer det at du ser ingenting, og så hører du bare ekko på en måte, eller du kan sanse på en måte avstand til ting etter du har trent deg over lengre tid. Men på et eller annet tidspunkt så begynner hjernen å i mangel av synsinntrykk, så til slutt så switcher hjernen over til å bruke lydinntrykk som grunnlaget for å danne bilder av verden rundt deg. Og det vil jo anta at det må være svart-hvitt på et vis, med mindre du har sett tidligere og har en idé om farger. Selvfølgelig kan du gjerne bare tillegge forskjellige lyder, forskjellige farger også, på en eller annen måte. Så det vet jeg ikke, men det måtte jo være en interessant erfaring å komme til det punktet, at du begynner å se visuelt, alt det vil si, med hørselen. Fordi det er jo teknisk sett ingen forskjell på det, og det å se gjennom elektromagnetiske bølger eller fotoner. Så det er et eller annet spennende med det, men jeg sitter ikke og håper på at jeg skal komme i den situasjonen. Kristoffer sier, har du fått med deg at Pfizer er effektiv mot to indiske mutasjoner, men vet ikke hvor nøyaktig laboratoriumstester er? Jeg har sett overskriftene, jeg har ikke lest sagene, så jeg har heller ikke satt meg inn i det, men det er ikke bekymret meg så veldig. Jeg har jo følt at dataen egentlig har pekt i den retning lenge.
Og vi har jo ikke sett noen sånne store utbrudd i Norge eller i andre land egentlig, basert på de indiske mutasjonene. Så jeg mistenker jo at vaksinene virker mot deg også. Per sier, skjønner vi ikke på Line Andersen i NRK. Hvis man ikke er ønsket av en arbeidsgiver, blir man ikke mer velkommen uansett utfallet av en rettsak. Må bare Erik sier, det heter utfall på norsk, ikke utkom. Ja, jeg stusset når jeg leste det, for jeg skriver utkommer, tenker jeg, hæ, hva er det egentlig jeg prøver å si? Utkom. Tydeligvis bare oversatt outcome i hovedet mitt. Ikke funnet noe bedre norsk ord. Men ja, utfall. For øvrig så jeg det var mange skrivfeil i den teksten. Så jeg får litt lyst til å gå tilbake og rette opp. Men ja, det er selvfølgelig problematisk å kommentere en sånn sak som jeg ikke aner noen ting om. Men bare sånn på overflade så tenker jeg jo at hvis du har en... Nei, det er kanskje vanskelig å si. En liten del av meg føler jo at hvis du går til rettsak mot arbeidsgiver, så bekrefter du kanskje bare det. Ja, hvorfor en type person du er som kanskje gjorde det problematisk å ha deg som ansatt i utgangspunktet. Men det er selvfølgelig farlig å si, for det finnes jo definitivt saker der det er helt på sin plass å gå til søksmål eller å ta opp problemer. Det er jo definitivt folk som har blitt veldig urettferdig behandlet og sånn. Så jeg aner ikke akkurat hva med den saken, men jeg vet ikke hva som er målet med den saken. Hvis målet er å få tilbake sin gamle stilling eller hva det er, så tror jeg vel kanskje det er litt sånn ikke den beste strategien. Det blir neppe et trivelig arbeidssted etterpå, uansett om du skulle vinne. Men jeg aner ikke om det er det som er poenget. Jeg vet ingenting om den rettssaken. Finn sier alle tankeeksperimenter en hadde for 5+ år siden synes en skal få fritak for å stilles til vekst for. Er en død før en ble født? I så fall har jeg ikke dårlig erfaring med å være død, er min mentale go-to når jeg tenker at død er kjipt. Jeg tenker jo aldri at død er kjipt, for jeg er vel egentlig alltid stort sett vært, i hvert fall etter jeg slutter å tro på himmelen og sånne ting. Jeg har alltid vært ganske innforstått med at det å være død er jo totalt irrelevant, for da eksisterer du ikke akkurat som du ikke eksisterte før du ble født. Så det er jo helt... Problemet med å gå ned den veien der er jo at du ender jo på mange måter opp med å gjøre liv til noe, til en bagatell. Det blir vanskelig, jeg har jo sagt det før i dialogisk, at jeg kan ikke rasjonelt sett egentlig argumentere imot det å ta liv. Jeg kan være enig i at vi bestemte dere for at sånn skal det være, og jeg er enig i at det kan være en ikke bare enig, jeg skjønner jo veldig godt at det er helt forferdelig for etterlatte. Men du kan jo alltid lage de hypotetiske tankeeksperimentene med hvis du møter en person som ikke har noen familie og ingen vet hvem er det da uetisk å drepe den personen? Og da vil jo eneste svaret som regel være at ja, for du frarøver den personen for muligheter som ville oppstått hvis de hadde fått leve. Og det er greit nok, men det er jo veldig hypotetisk. Den personen taper jo ingenting, for det når du er død, så er du død. Det er jo ingen relevans lenger. Jeg har enda ikke klart å finne noe godt argument som tilsier at det egentlig er uetisk. Hvis du tenker den gyllene regel, hvis jeg hadde vært en fremmed person som ingen visste hvem var, det var ingen som kom til å savne meg, ville jeg da synes det var greit at noen drepte meg? Nei, som levende synes jeg jo ikke det er greit, men jeg er jo fullstendig innforstått med at hvis noen hadde drept meg, så hadde det jo vært totalt irrelevant. Jeg har jo hverken tapt eller vunnet noen ting. Det er jo bare sånn, da er jeg vekkes ferdig med det. Det er jo ikke noen... Jeg eksisterer ikke lenger til å kunne synes at det er kjipt. Så jeg klarer aldri helt å argumentere rasjonelt for at det å ta liv i et sånn hypotetisk scenario, der du ikke trenger å tenke på følelsene til de etterlatte. For alle argumenter du kan komme med, at ja, men tenk om den personen ender opp med å finne en kur mot lungekreft, en eller annen type lungekreft. Ja, det kan være, men tenk om den personen er jo blitt den neste Adolf Hitler,
Altså alle sånne positive ting kan du oppveie med negative. Du kan ikke bruke det som et argument, for det kan gå begge veier. Så det er litt sånn farlig å begynne å tenke på det med at det å dø er ubetydelig. Og det er jo det. For deg selv, vel å merke. Det er jo absolutt ingenting å si. Det er jo kun dødsøyeblikket, eller det som leder opp til døden, som jeg håper er minst mulig smertefullt og traumatisk. Peder sier han skal sovne med meg på øret, så håper jeg at jeg holder på lenge nok. Hva er det som blinker nå? Oh no. Hva er det som skjer? Jeg har fått et dårlig ledd. Prøv å reboote den. Se der. Nei. Det er ikke bra. Det er jo en garantisag hvis han har vært i... Hva er det? 5 måneder knapt. Hallo. Vi styrer litt på kabelen her. Han driver og skrur seg av og på displayet. Og så er... Merkelig greie. For han har vint videre da. Per sier jeg vel derfor folk har sine favorittfarger. Alle opplever farger på sin egen måte. Kanskje blå for meg er grønn for deg. Det er alltid et interessant spørsmål. Jeg prøver alltid å tenke på, er det noen, det er sikkert folk som har skrevet og sagt fornuftige ting om dette, det har ikke jeg fått med meg, så nå spekulerer jeg bare, men er det noen rasjonell grunn til at vi burde oppleve farger noenlunde likt? Jeg sliter litt med å definere hva det vil bety en gang. Hva betyr det at jeg ser rødt, liksom? Er det noe, kan en egentlig kvantifisere det på noe vis? Jeg vil jo anta at vi ser forskjellige, litt forskjellige nyanser. Det tror jeg er 100% sikkert, fordi at det vil være litt forskjellige reseptorer, og hvor mye de følsomme de er og sånne ting. Så rødt for meg vil kanskje være litt annerledes for andre, men om du kan se en hel, om du vil tolke det som en helt annen farge, er jo det er utrolig irriterende at det er noe som en egentlig aldri kan få svar på. Men er det noen grunn til at vi burde se de likt, eller er det noen grunn til at vi ikke burde se de likt? Det er liksom ikke helt klart å komme frem til noe godt svar på. Eldar sier alt man sanser er helt individuelle tolkninger, ja. Det er ganske sinnssykt å tenke på. Mangler vel bare å diskutere om vi har fri vilje nå, eller om alt er forutbestemt. Vi har vært inne på den debatten så vidt tidligere, men det er jo en... Det tror jeg ikke vi blir inn på nå.
Karoline sier jeg er omtrent helt blind på det ene øyet, medfødt. Måtte gå med lapp på det friske øyet da jeg var liten. Det var ganske fælt. Men jeg kan kjenne at jeg savner synet der, selv om jeg aldri har sett. Ja. Ja. Men jeg klarer meg ganske fint med et øye stort sett. Skjeler litt, men prøver å tenke at det bare gjør meg unik. Ja, jeg tenker det må være en stor utfordring med dybde og tømme cola i et glass og sånn. Klarer du å treffe? Det tror jeg det hadde sikkert tatt. Hvis jeg hadde blitt blind på en øye nå, så tror jeg nok jeg hadde hatt en liten tilvenningsfase der før jeg klarer å treffe ting. Kjører du bil, Karoline? Er du lov til det med et øye? Og hvis du har lov, hvordan går det? Tenker det jo være litt utfordrende å bedømme avstand og sånn. Finn sier så gjerne når egentlig en 3D rendering engine konstruerer verden, enten det er fra lys, lyd eller berøring. Takk evolusjonen, det var kjekt å ha. Ja, den er ganske heftig. En heftig GPU. Roy sier jeg har lest at det tredje, eller epifysen, har en hornhinne. Kan det være de blinde får mer kontakt med den? Jeg skjønte ikke helt, og det hørtes vel. For så mye meldinger her, det er de her fuckings Eurovision-stemmene mine som blir registrert. Jeg håper de ble registrert før. At det er bare kvitteringene som kommer sent. Erik sier for min egen del er det mye bedre å leve enn alternativet hvis jeg får valget. Ja, jeg er jo, det er jo det jeg mener på en måte, en ting det ikke egentlig kan å si, for det er sånn, ja, selvfølgelig som levende så vil jeg helst leve, jeg er veldig glad i livet, jeg har lyst til å oppleve alt mulig fremover. Men jeg er jo fullstendig klar over at hvis jeg dør, så er det jo totalt irrelevant. Det er jo ikke som at jeg kommer til å savne noen ting, for jeg er jo død, så jeg klarer ikke helt å ta stilling til det spørsmålet. Det blir jo et selve premisset for å kunne si det, føler jeg er ugyldig. Så det er klart, hvis noen hadde kommet inn med en pistol og sagt at hold på deg, du kan velge om du vil leve eller dø. Jeg hadde jo valgt å leve. Men jeg er jo forstendig klar, hvis jeg hadde blitt skutt, så hadde det vært helt irrelevant. Så. Finn sier det lille lyset begynte å blinke mens vi snakker om død. Tilfeldig, neppe. Nei, det ser ut til at jeg har ikke tenkt på det før, men de er faktisk, de lysene der oppe er faktisk batteridrevne. Men jeg har jo koblet de til strøm hele tiden. Men teknisk sett så kan du vel koble ut strømmen, og så kan de være en stund på batteri. Vet du, jeg har aldri prøvd det. Så det som vises på displayet var at han drev og, hvis jeg plugger ut strømmen, og så plugger den inn igjen, så starter batteriet på fullt, og så i løpet av 2 sekunder så gikk det ned til null. Så det virker som han fikk ikke nok strøm til å klare å holde og lade batteriet. Så det er mulig at jeg overbelaster, at jeg rett og slett overbelaster et eller annet her inne med alt det utstyr jeg er, at han ikke klarer å trekke nok strøm til å få lade opp det batteriet på den kursen. Så det må jeg se på etterpå, men jeg må, det er jo litt sketchy. Jeg har jo, herregud, så mye stikkontakt jeg har her inne. Det er jo så mye teknisk utstyr at jeg aner ikke hvor grenser går. Jeg tenker at sikringen går vel når det blir overbelastning, men det kan være et dårlig tegn at han ikke ser ut til å kunne klare å levere nok strøm. Så et eller annet må kanskje plugges om i for den kursen som er der, over til en annen kurs. I den grad det er forskjellige kurser. Jeg kan ikke noe om elektronikk, elektrisitet, elektrofag. Thomas sier, du har ikke garanti på utstyr som er kjøpt av firma, har jeg hørt. Har du kjøpt lamper som privatperson, så er alt i orden. Ja, det er mye bedre forbrukerbeskyttelse hvis du kjøper ting som privatperson. Men jeg er litt usikker på hva havner enkeltpersonforetak i det.
regnes vel kanskje som bedrift? Jeg vil jo, jeg husker ikke helt om, jeg, om det er ført på enkeltpersonforetak eller om det er ført på meg privat. Sånn regnskapsmessig er det ingenting å si. Jeg bruker samme kort uansett. Det er jo bare hvor jeg fører bilaget hen i det endelige regnskapet. Men utgiften er vel ført på firma uansett, så teknisk sett er det et firmakjøp. Men for butikken sin del, så er det godt mulig at det er jeg som privatperson som står som kjøper, så kanskje i gråsoner. Men jeg tror ikke nødvendigvis det er noe galt, som sagt. Jeg tror kanskje det er meg, eller strømmen her inne, jeg må få gjort noe med. Peder sier eneste man vet er vel at farger oppfattes som mørke eller lyse. Ja, det må vel være relativt objektivt. Thomas sier, burde gå an å mine bitcoins med hjernen om den bare var en GPU? Ja, du kan jo mine bitcoins. Det er jo bare snakk om å tippe de rette tallene. Det bare går veldig sent. Men du kan jo sitte teknisk sett og bare skrive ned tall, og så håpe at du treffer. Det er jo en statistisk mulighet for at du treffer på ditt første forsøk, og da vinner du en bitcoin, eller hva det er? Eller 25 bitcoins, eller nei, etter faen. Du får noen bitcoins, vel, for det. Så det er ikke noen prinsipiell forskjell, enten at det vil gå mye treigere. Men om du har en gammel datamaskin fra 1980, og bruker den til å mine bitcoins, så kan du jo fullt ut mine bitcoins med den også. Det bare går fryktelig tregt. Til sammenligning med de kjappeste GPU-ene i dag. Lurer på om det er noen som gjør det. Det er noen som har bit seg ut på å mine bitcoins manuelt, med å bare sitte og taste inn tall, og håpe at de treffer. Peder sier dybdesynet trenes vel opp etter omtrent 6 måneder. Uproblematisk å kjøre bil, vel? Karoline sier at hun kjører bil, det går fint. Må snu hodet mer enn andre, tror jeg. Det må du sikre. Det husker jeg jo at jeg merket stor forskjell på da jeg gikk ifra etter å ha brukt kontaktlinser i stunden, så jeg gikk tilbake igjen til briller. Og da merket jeg plutselig at, oi shit, jeg må plutselig vri hovet mitt ganske mange grader ekstra for å kunne se bak ned ryggen. Jeg var så vant med at når jeg hadde kontaktlinser, så kunne jeg se liksom i sidesynet. Mens med briller, så måtte jeg plutselig vri hovet som en kattugle for å kunne se bakover. Så du får, tenker ikke så mye på det, men du har jo ganske begrenset synsfelt når du bruker briller og har relativt dårlig syn. Seo sier om litt over en uke kommer nabovarsel rettssaken opp. De har satt av 3 uker til saken. Det blir spennende å se utfallet. Blir ikke overrasket om det kommer noen lovendringer på grunn av denne saken. Åja, det var ikke jeg klar over. Det blir jo spennende å se, ja. Thomas sier, jeg vet om 2 stykker med 1 øye. En som er død og en som lever. Begge har hatt førerkort for bil. Men jeg kan ikke se ting i 3D med 3D-briller og sånn, sier Karoline. Nei, det vil jeg jo anta. Men du går ikke glipp av noe, Karoline. 3D-filmer er bare humbug uansett. Film er best i 2D. Thomas sier, jeg er ikke enig i at livet er irrelevant. Resonnementet er at selv et langt menneskeliv er i så fall ingenting i forhold til en evig tid som ellers finnes. Da burde vårt øyeblikk med bevissthet matematisk sett være uendelig lite i forhold. Men det er det jo ikke. Vi opplever at livet faktisk er her og nå, selv om det er matematisk sett er uendelig kort. Ja, men det er ikke det som argumentet mitt. Argumentet mitt er jo ikke at livet er irrelevant mens du lever. Da er det jo veldig fint å leve for de fleste av dere, håper jeg. Poenget er bare at i det øyeblikket du er død, så er det irrelevant. Og da vil du ikke merke noen forskjell uansett, så da vil du ikke, du føler ikke noe tap, du vil ikke føle noe sorg, du vil ikke føle noe savn, du vil ikke føle noen ting. Du vil ikke eksistere. Så jeg tenker jo at et liv er ubetydelig i alle andre henseender enn at andre mennesker føler noe for deg.
Sånn sett så eksisterer en jo kun gjennom andres opplevelse av at du eksisterer. Eller, sagt på en annen måte, eller en bedre måte, er vel at den eneste verdien du har som menneske eksisterer i kraft av at andre mennesker føler at du har en verdi. Hvis det ikke er noen mennesker som føler at du har en verdi, så har du vel teknisk sett ingen verdi. Jeg liker jo å tro at du har en verdi. Jeg har jo lyst til å tro at vi har en verdi i kraft av hver menneske å leve. Jeg er bare usikker på om jeg kan argumentere for det rasjonelt. Det blir jo bare en påstand, det blir jo bare å si at sånn er det. Men ok, men hvorfor er det sånn? Finns det noen argumenter for det? Det klarer ikke jeg å finne, enten å bare konkludere med at sånn er det. Jeg vil at livet skal ha verdi. Men jeg kan ikke finne noen verdi i livet bortsett fra den verdien andre føler overfor at jeg lever. Og at jeg selvfølgelig mens jeg lever er glad og synes det er fantastisk å leve. Men igjen, det er ikke poenget. Poenget, hvis jeg er død, så føler jeg ikke det. Og da klarer jeg ikke helt å skjønne hvor verdien ligger hen lenger. Kristoffer sier, om du hadde satt deg inn i hvordan du hadde vært som konspirasjonsteoretiker, hva hadde du trodd på? Nei, det er jo mulig å sette seg inn i. Jeg var jo... Jeg trodde jo på mye rart da jeg var yngre. Jeg var veldig opptatt av UFO-er, ut-av-kroppen-opplevelser, telepati, alle sånne ting som jeg håpte og trodde skulle være noe i. Jeg håpte og trodde jeg skulle kunne oppleve det selv. Men, og jeg tror vel dette er sikkert relevant for mange. Jeg er jo kanskje ganske hard med folk når jeg sier at hvis du tror på sånne ting, så er du per definisjon en konspirasjonsteoretiker, fordi da jeg selv trodde på de tingene, så var jo ikke det i konflikt med vitenskap, fordi at jeg visste jo ikke egentlig noe mer om vitenskap. Det var jo kun kunnskapsløshet. Og det var jo kunnskap om vitenskapelige metoder og testing og forskning og sånt som gjorde at jeg begynte å skjønne at det neppe er noe i dette. Men selv om jeg trodde på de tingene da jeg var yngre, så føler jeg ikke at det var en konspirasjonsteoretiker bare fordi at jeg ikke følte at vi ble holdt for narr eller at vi ble lurt. Jeg tenkte aldri de ekstra stegene. De kom litt senere i livet at jeg begynte å tenke at konsekvensen av det må jo da være at den egentlig blir holdt for narr, og det må være en konspirasjon på gang for å lure dere. Så er det vanskelig å si hva det skulle være. Men hvis jeg skulle ha trodd på ting som ikke var på en måte evidensbasert og sånn, som jeg jo selvfølgelig gjør, alle gjør jo det, alle har jo mer eller mindre tro på rare ting som de kanskje ikke er klare over selv, men bare tar for gitt uten å egentlig ha tenkt for mye over det. Men sånn av de mer konkrete tingene, så er det nok ting som alltid appellerte meg, og som fortsatt appellerer til meg, som jeg synes er dypt fascinerende, og skulle ønske at det var noe i, liksom. Jeg synes jo den mystikken er spennende. Det er jo sånne ting som ut av kroppen opplevelser og astralreise. Det å kunne reise ut av sin kropp og reise hvor du vil, uavhengig av din fysiske kropp og sånne ting, synes jeg jo er, det er ting som jeg skulle ønske at det var mulig. Så hvis ikke jeg visste bedre, så hadde jeg kanskje innbilt meg at det var mulig, fordi jeg ikke, du kan lese historier om andre som mener at de har gjort det og sånne ting. Så det er nok en del overtro jeg kunne hatt en forkjærlighet for hvis jeg ikke hadde tenkt kritisk rundt det. Kristoffer sier, går det an å ta ut batteriene i lampene? Hvis tar dem ut når du kun bruker strøm, da tar du mer vare på dem, så de slipper konstant å lades. Jeg tror ikke det går an å ta ut batteriet. Jeg tror det ligger inni der. Jeg tror de må lades for å kunne brukes, men ja, teknisk sett. Normalt skal jo selve adapteret burde jo være intelligent nok til å bare lade når det trengs, og der er et sånt lys som viser charging eller ikke charging, som kan antyde på at han selv styrer det, at han slår seg av, at ikke du trenger å lade batterien, at det bør gå automatisk, men
Men det får jeg tygge på senere. Jeg må scrolle litt her så ikke havnes opp etterskudd. Det var ikke så mye. Kristoffer sier en gang jeg lå på sykehuset og holdt på å dø, hadde jeg en drøm om at min mormor sa at du ikke må dø, og nå lever jeg. Tror du det er tilfeldig, eller? Nei, det vil jo være en 100% korrelasjon mellom at du drømmer at noen vil du skal overleve, og så overlever du. Det vil jo alltid funke. Fordi at hvis ikke du overlever, så vil du heller ikke kunne fortelle det til noen. Det er nok mange som har hatt den drømmen, og så har de endt opp med å dø, men det får vi aldri høre om, fordi de faktisk døde. Så det tror jeg jo ikke, det er jo bare, alt å si, survival bias, som det heter. De som overlever kan fortelle om det, de som ikke overlever får vi aldri høre om, og dermed så virker det jo som at de gangene folk har en sånn drøm, så overlever de, og dermed må det være en sammenheng, men det er jo bare en logisk tankefeil. Men det er jo forferdelig å høre selvfølgelig at du holder på å dø. Jeg vet jo at du har hatt problemer med hjerte og sånne ting. Og det er jo naturlig, tenker jeg selvfølgelig, at du søker til noe som føles varmt og trygt, som kanskje er din bestemor for deg. At du kan høre sånne ting. Det tror jeg nok er en ganske vanlig respons de fleste vil føle hvis de er i en krisesituasjon. At hjernen søker til trygghet og det som gir deg, ja, det som kan være beroligende, gir deg håp. Og de gangene det da går bra, så kan det jo selvfølgelig føles veldig sterkt, som at det nettopp var det som gjorde at du kanskje, at det gikk bra. Ikke at jeg sier at du nødvendigvis tror det, men det er jo mange som vil trekke den slutningen at det må være en sammenheng. Men igjen, det er jo survival bias. Seo sier astralreise er ekte, Gunnar. Det føles ekte, men jeg tror det er inn i hjerneopplevelse, ikke ut av kroppen. Ja, det er jeg helt enig i, og det er jo det jeg tenker meg så godt av å minne folk på, at alt du kan tenke deg noensinne, alt du har opplevd, alt du har drømt, alt du har fantasert, har alltid vært inn i hjernen din. Det at du eksisterer her og nå, det at jeg teger på meg selv, eksisterer kun inn i hjernen min. Det går ikke an å oppleve det på noen annen måte. Og derfor er det rart at folk mener at enkelte opplevelser skjer utenfor hjernen, eller beviser at du har vært ute av kroppen din, når alt du har opplevd hele ditt liv, inklusiv det som er fysisk rundt deg, og andre mennesker, fortsatt bare skjer inn i hjernen din. Folk er enten så undervurderer hjernen, de glemmer at når vi drømmer, så flyger vi og reiser rundt forbi og opplever alt vi ønsker, alt det på seg, og ikke ønsker. Det er ikke noen vesensforskjell på det, og folk som føler de en ut-av-kroppen-opplevelse eller gjennomfører en astralreise. Og til dags dato så er det vel aldri vært dokumentert noen tilfeller der folk sier de har gjennomført en ut-av-kroppen-opplevelse eller en astralreise, der de faktisk har fått tag i informasjon som de ikke kunne fått, med mindre de faktisk hadde gjort akkurat det. Så langt så tror jeg nok vi kan være veldig trygge på at det skjer bare inn i hjernen din. Og så vil folk si at ja, men det føltes jo helt ekte. Ja, selvfølgelig gjør det det. Hvorfor skulle de ikke gjøre det? Når du er bedøvet de rette mekanismene i hjernen din som korrigerer dine fantasier overfor den objektive virkelighet, så vil det føles akkurat like ekte som alt annet. Akkurat som du kan ikke skille et falskt minne fra et ekte minne. Begge vil føles akkurat like sanne, for du har ikke noen måte å vurdere det på. Det er mye som kan... Det er mye som av mystikk som forsvinner hvis folk hadde vært litt mer ydmyke oppmerksomme på hvor fantastisk hjernen er til å produsere vår egen virkelighet, og skjønt at det er ikke noen fysisk skille mellom det vi opplever som virkelig og det som er fantasier. Begge deler er på en måte produsert av hjernen, det er bare at den ene er
forankret i virkeligheten fordi vi har sanseinntrykk. Men det skal jo ikke mer til enn å påvirke hjernen med magnetfelt eller kjemikalier eller elektroder, så kan du forstyrre det fullstendig. Og vi vet jo det at kraftige, det er jo denne her God Helmet, sånn hjelm du kan ta på deg som skaper sterkt magnetfelt på en del av hjernen, som gjør at folk føler at de får ut av kroppen opplevelser og ser Jesus og alt mulig. Og en betydelig andel av de som har på seg den hjelmen sier at det er den mest sjelsettende eller profound opplevelsen de har hatt i hele sitt liv, som viser hvor sterk den opplevelsen er. Den står ikke tilbake enn ifra sterke religiøse opplevelser, men vi vet jo at det er stimulert kun gjennom kunstig, gjennom magnetiske felt. Men det føles jo. Eller litt som folk som tar psilocybin eller andre hallusinerende stoffer og sånn, og sier at det er opplevelser som endrer hvordan de er, liksom. Det forandrer hele deres syn på verden og seg selv, ikke minst. Men igjen, det er jo en ren kjemisk påvirkning av hjernen, så hvorfor tror vi at ut av kroppen opplevelse eller astralreise eller religiøs opplevelse da plutselig må være skapt av noe utenfor, når vi kan skape alle disse fundamentale endringene i folks virkelighetsoppfatning beviselig, og det skjer hele tiden gjennom kjemikalier og andre metoder? Så hjernen noe kan gjøre fryktelig mye, og den er jo alt vi har, og alt som er hjernen. Så det å prøve å definere noe ut av hjernen føler jeg alltid er å underkjenne nettopp hvor kreativ og fantastisk hjernen er, og at det er jo den som skaper alt. Thomas sier, men hvordan vet vi at de som ikke overlevde alle sammen drømte at de skulle dø? Godt poeng. Det er jo mulig å... Vi må ha noen kontrollerte studier der med å gi døende folk en sånn rød og en blå knapp. Hvis det siste de tenker på er at de skal overleve, så må de trykke på den røde knappen, og hvis de tenker de skal dø, så må de trykke på den blå, og så må vi se hvordan utfallet blir. Den studien vil jeg ha finansiert av Elon Musk eller noen. Røy blir bilsyk av VR. Har prøvd flere timer, men har lagt det bort. Ja, det var en diskusjon tidligere her som jeg ikke leste opp om VR og 3D og alt mulig sånn. Som jeg har sagt tidligere, så har jeg faktisk aldri prøvd VR, så jeg vet ikke. Finn sier at hjernen er kroppens viktigste organ, ifølge hjernen. Ja, det er sant. Det er jo en enorm... Hva heter det? Island bias, jeg vet ikke hva det rette begrepet er. Ja, akkurat det. Som er litt frustrerende, at alt vi kan resonere er på en måte fanget av hjernen sin oppfatning. Så det er en slags bias i form av at hjernen er best. Heia hjernen, sier hjernen. Per sier, jeg kan gjerne donere kroppen min til noe fornuftig når jeg dør. Det beste er jo at vi blir lagt i restavfallet og kan bidra med fjernvarme. Ja. Jeg så en video på YouTube der de hadde en sånn hva heter det? De som fikser lik og sånn og legger de i kister. Nå kommer jeg ikke på hva det heter. Er det mortician på engelsk? Hva er det på norsk? Gravferdskonsulent. Nei. I alle fall, som svarte på spørsmål i forseere. Og nå var jo det riktig nok sannsynligvis i USA, vil jeg tro. Men det han sa der i hvert fall var at du faktisk kunne velge å ikke bli begravd i kiste. At det var ikke noe krav om at du måtte ha i kista når du ble begravd. Det var jeg ikke klar over. Og det synes jeg hørtes litt forlokkende ut. Å bare bli begravd. Det er et eller annet, det føles... Nå vil jeg nok helst kremeres, tror jeg. Men det er et eller annet med ideen om å bli begravd uten kiste som føles mer komfortabelt. Bare ligge der og kose seg i jordet. Og så kan du visst nok
Nei, det kan du ikke. Han fikk et spørsmål om det var mulig å bli begravd vertikalt eller en horisontalt. Jeg vet ikke om det er lov å be om det. Jeg tror ikke det blir innfridd. Det er jo litt mer kronglete å begrave noen vertikalt. Må grabbe djupt og smalt. Og kanskje ha bilbelte på inne i kista, sånn at ikke du kollapser inn i der, selv om det har jo selvfølgelig ingen betydning, teknisk sett. Litt rart er jo at vi begraver folk liggende i en kista, som er unødvendig plassbruk. Vi kunne jo halvert plassen hvis vi bare pakket folk sammen i en firkantet kasse, eller, og gravde de ned. Hvorfor gjør vi ikke det? Det er en sånn merkelig ting der vi tenker at det kanskje virker hensynsløst overfor like, men det er sånn, like? Det er jo ikke et menneske lenger. Det er jo bare en vanesak. Det ville vært brutalt nå, fordi at vi har sånne sterke følelser knyttet til det. Men hadde det alltid vært sånn, så ville jo det vært helt naturlig. Så det skal være min fanesak når jeg blir politiker. Jeg skal begynne å begrave folk i fosterstilling i en kvadratisk kasse. En kube heter det vel. Røy sier, jeg er trist i grunnen, men den beste opplevelsen jeg har hatt første gang jeg prøvde ecstasy var som å vinne 20 millioner i lotto og bli far. Pluss, pluss, pluss. Ja, for meg høres det litt deprimerende ut. Det er litt som de gangene jeg har hatt en, ikke så mange ganger, men av og til så har jeg sånn drøm som er så herlig. Ofte involverer det en forelskelse eller et eller annet, en fiktiv forelskelse med en fiktiv person, et eller annet sånn. Jeg bare våkner opp og helt i ekstase, og så oppdager jeg, shit, det var bare en drøm. Men det er jo bare en nedtur. Da tenker jeg jo at hadde jeg tatt ecstasy eller noe sånt og hatt en fantastisk opplevelse, så ville det jo bare følt som en nedtur etterpå. Og føle at, shit, det var jo ikke den virkelige verden allikevel. Jeg tror jeg hadde bare blitt deprimert etterpå og tenkt, skal jeg virkelig leve i denne verden? Som vil legge rundt at folk gjerne begynner å misbruke sånne stoffer. Kristoffer sier, jeg leste nettopp en teori som har blitt faktasjekket hos USA Today. Den lyder som følger, covid-19-vaksinen vil gjøre influensa og forkjølelse enda dødeligere å bli smittet av. Fact check, covid-19 vaccines won't make the common cold or flu extremely lethal. Men det er jo det som er litt rart med denne covid-pandemien og påstander mot vaksinene, det er at basically ingen av de er nye. Jeg har vel omtrent til gode enda å høre en eneste sånn påstand ifra vaksinemotstandere om covid-vaksinene som ikke er akkurat det samme de har sagt om alle tidligere vaksiner. Enten det gjelder kvinners fertilitet, eller det gjelder at du vil lage farligere mutasjoner, eller gjøre andre sykdommer farligere. Det er de samme greiene hver eneste gang. Charlotte Haug kom jo med samme påstand om HPV-vaksinen, at hvis du vaksinerte mot HPV 16 og 18, så ville andre varianter ta over, og du ville få like mye kreft eller mer. Jeg husker ikke hva spesifikt du sa, men det var i den retningen i hvert fall, at andre varianter ville ta over, men det har vi jo sett ikke skje. Nå peker jo ting i retning av at livmorhalskreft mer eller mindre kan være utryddet innen, var det allerede i 2030 eller noe sånt? For det har jo vært så dramatisk nedgang, det er jo basically ingen vaksinerte som får det. Men det, den skrekkpropagandaen kommer hver eneste gang. Og de har jo en kjerne av sannhet. Det er liksom en sånn teoretisk fundament som gir mening. Men på et eller annet tidspunkt så burde vi jo kanskje innsjå at det eneste vaksinemotstandere driver med er å bare kaste seg over hver eneste nye vaksine, og så kommer de samme påstandene på nytt. Og så blir de debunket, og så blir de gradvis glemt vekk hos befolkningen flest. Men når det kommer en ny vaksine, så ser de sitt snitt og kaster frem de samme påstandene på nytt. Og det kommer jo ingenting nytt ifra de. Det er ingenting som er unikt knyttet til covid-vaksinene. Det er jo bare de samme påstandene som de har hatt om MMR-vaksine og alt mulig tidligere. Så det er ganske kjedelig, og det burde jo være unødvendig å fact-checke det, for at det er jo debunket så mange ganger tidligere, men det er godt at folk gjør det.
Karline sier prøvde ny TikTok-trend i går. Blåbær, jordbær og bringebær i en skål med isbiter og kokosvann. Ganske godt. Blåbær, jordbær og bringebær i en skål med isbiter og kokosvann. Ja, det må jo være godt. Det høres jo veldig godt ut. Det er ingenting der som ikke er godt. Røy lurer på om du kan ligge på magen i kista. Det vet jeg ikke. Det synes jeg jo er det minste en kunne be om når han er død. Å få lov å ligge på magen i kista. Det hadde jo vært like gøy å ha hatt åpen kiste, altså insistert på å ligge på magen. Det er kanskje, det skal kanskje stå i mitt testamente. Jeg vil ha åpen kiste, men jeg skal ligge på magen. Det er jo like gøy. Sofia sier, resirkulerer du, eller har du stoppet med det? Jeg kildesorterer. Det gjør jeg. Men jeg har jo ikke verdens største tro på det, som dere vet. Jo, da, så jeg tror det er fornuftig på enkelte ting. Men for eksempel plastikk er vel det verste. Papir vet vi jo ikke, det ser jo ut. Det er mange faktorer som spiller inn. Men generelt sett så ser det ikke ut til å nødvendigvis være noen vinning i å kildesortere papir. Men det kommer litt an på hvor i verden og hvor i landet du er, og sånn, om det kommer ut, slår ut positivt eller negativt. Men plastikk, jeg så jo, var det Greenpeace som hadde lagt ut en ny sånn video som egentlig var ganske bra, en britisk video der de, ja, mulig dere ser den. De hadde noen sånne full-size figurer av, jeg tror det var, skulle være... Ja, britiske politikere som sto muligens utenfor Downing Street eller et eller annet sted, jeg vet ikke hvor det var. Jeg ga det i London, tror jeg det kanskje skulle være. Jeg så han uten lyd, bare i lydeformat i Twitter-feeden min. Så jeg fikk ikke helt med meg greier, men så begynte det å rase masse plastikk ned i hovedbanen, og så ble det bare større og større, og i bølger som etter hvert pushet alle ned over gata, og bare sprengte seg gjennom alt. Og så zoomet de ut, og så var det bare sånn gigantisk haug med plastikk, og så sa de dette mengden plastikk som Storbritannia eksportere til andre land hver dag. En helt latterlig stor mengde. Og poenget var at vi blir lurt. Og det har vi gjort alltid. Jeg mener, kildesortering av plastikk er jo basically, det kan kanskje bli nyttig i fremtiden, og det er i ferd med å skje endringer. Men det er ganske interessant at vi i 30 år har blitt forledet til å tro at kildesortering av plastikk fører til at plastikk blir resirkulert og er bra, mens det i praksis er sånn at nesten så godt som alt blir brunnet opp til syvende og sist. Så kildesortering av plastikk er jo bare, det vil jo nesten gå så langt som å si at det var det største bedrag i norske myndigheter, eller myndigheter i verden generelt sett, har påført sin befolkning. Ideen om at å kildesortere plastikk er bra for miljøet. Det er ikke noe dårligere for miljøet enn å bare brenne det selv eller ikke kildesortere det, men det er jo ikke gitt den effekten som er blitt forledet til å tro. Det begynner forhåpentligvis å bli en endring der, hvis de klarer å få det til i Europa, for nok behandlingsanlegg for plastikk og sånn. Men plastikk kan jo bare resirkuleres noen få ganger, og det er veldig lite av plastikk som kan resirkuleres, så selv under de beste forhold så vil det fortsatt bare være en ganske liten prosentandel. Og så er det vel innført hva det i år. EU innførte nye krav om at 50% vel skulle kildesorteres og resirkuleres, som jo er helt urealistisk, for det er ikke teknisk mulig. De har innført et krav om det, men det er ikke mulig å gjennomføre. Så det er jo bra at det kravet kommer, for det vil jo da være en pådriver til at den faktisk kan få ting til. Så derfor så mener jeg ikke at du ikke skal kildesortere, for det at jeg tror at på sikt så vil det være det rette å gjøre. Men jeg synes det ligger vel interessant at vi basically er blitt totalt lurt når det gjelder kildesortering av spesielt plastikk i så mange år, at det bare er vår rene humbug. Og det aller, aller meste er jo endt opp i Asia, og der er det jo bare blitt brent, eller havnet i elver og sjøen og sånne ting, som de nå i stor grad er stopp på, men så havner de i andre land i stedet for. Norsk plastikk havner vel i Tyskland, og der samler det seg vel bare opp, fordi ikke kapasitet til å gjør noe med det, så gudene vet hva som skjer. Norske myndigheter hevder vel at de har kontroll på det.
men jeg tror ikke det foreligger noen god dokumentasjon på at de egentlig har det. Så vi vet vel ikke egentlig om de bare skipper det videre, eller om de brenner det, eller hva de gjør. Men jeg tror folk skal fortsette å kildesortere, fordi at om ikke annet, så vil det i hvert fall være en pådriver til at systemet forhåpentligvis blir bedre i fremtiden. Finn sier vi driver med entropomorfisering av lik. Kisten har vel pute også. Ja, det er en merkelig greie. Til og med når du ikke er åpen kiste, så blir du vel begravd påkledd og sånne ting. Det er vel også et krav jeg skal ha. Jeg skal være nagen i det minste når jeg blir begravd. Hvorfor i all verden skal jeg bli begravd med klær på? Jeg trives jo egentlig best nagen. Så min siste hvile bør i det minste være nagen. Hvis ikke jeg bare blir brent da. Se jo, sier min egen covid-konspirasjon, at vi skapte denne pandemien for å få en slutt på innvandring, blant annet. Det er jo, jeg synes det er et godt eksempel på at vi på en måte, hva som vi møter dere selv i døra. For la ikke si at det hadde vært sant, så har vi kanskje glemt vekk at, ja, men når vi reiser til andre land, så innvandrer jo vi. Vi er jo også innvandrere i mange tilfeller, så det betyr jo basically at vi selv hindrer oss selv for å kunne flytte ut av Norge til andre land. Så det vil jo være en ganske trist strategi hvis vi endte opp med å si ja, men vi er ikke innvandrere, men dermed kan heller ikke vi utvandre noe sted og flytte til andre land og sånne ting, og heller ikke engang reise på ferie og sånt som vi ikke kunne gjort på en stund nå. Men det er jo et interessant poeng akkurat det der med at vi er jo selv innvandrere i mange situasjoner. Det er jo ikke som at innvandring kun gjenger en vei. Finn sier, jeg vil ha fjæringer under like mitt, sånn at jeg kan dra en siste prank på de som eventuelt åpner kiste. Kraftig fjæring skal det være, hvor langt skal du flyge av gårde? Vi havner sånn cirka midt i kirka. Spoing! Det var lekkert. Det er en diskusjon her der Roy snakker om det med å ruse seg, hvor fantastisk det er, og Karoline spør hvordan det føles, og de snakker litt om det. Og så sier Roy at du blir så sykt glad bare av å eksistere, men ingen blir så bra som den første gang. Og Roy sier, nei, og Karoline sier at skjønner, slik skremmer meg så mye, jeg vet ikke hvorfor. Det er kanskje merkelig å bli skremt av tanken på å skulle være ekstremt lykkelig. Roy sier, ja det forstår jeg Karoline, det er jo så Gunnar sier, det er trist. Nå, 17 år edru og clean, ikke noe særlig, så gir meg glede. Og det er jo trist. Hva er det jeg skulle si? Har han en grunn til å si dette? Hva sa poenget mitt? Jo. Jeg husker ikke om jeg leste det, men Karoline sa jo at ja, men jeg kan forstå at folk med ekstreme smerter tyr til sånt. Og det skjønner jeg jo. Jeg skjønner jo veldig godt.
Jeg skjønte det jo best av alt, som jeg har sagt mange ganger, men etter jeg hadde en operasjon og fikk noen sånne morfintabletter med meg hjem, i tilfelle jeg fikk sterke smerter, så jeg tok jo et par av dem, og opplevde det som jeg føler var det eneste 2-3 timene i mitt liv der jeg følte meg bekymringsløs. Og det er vel, hvis folk skal definere lykke, så må vel det være mer enn lykke for meg, ikke nødvendigvis glede, det er jo mer bekymringsfrihet. Og det å føle at jeg bare... Plutselig var alt bare helt greit. Jeg bare lå i sofaen og så på TV, og så tenkte jeg, shit, nå kjennes tilværelsen veldig lett. Og så gikk det opp for meg at jeg hadde tatt de der tablettene. Jeg følte ikke noen rustilstand eller noe sånt. Det var ikke det at du opp... Jeg følte ingenting annet enn bare fraværet fra bekymringer. Og det er også rart med bekymringer. Jeg går ikke rundt og bekymrer meg så mye. Jeg er ikke en bekymret person, men det er mer bare... Jeg vet ikke. Det å... være stresset over sin egen eksistens på et vis. Det å hele tiden tenke på ting. Det å hele tiden ha en kontroll. Det er et eller annet med å bare gi slipp på alt det, og bare være til stede, og bare ligge i sofaen og se på TV, og bare ikke tenke på noen ting. Det er liksom det nærmeste jeg har kommet. Det vil kunne definere som en slags lykkefølelse som vart i et par timer. Og det må jeg si var litt skremmende, for det er sånn jeg skjønner veldig godt at folk kan begynne å ta dette på jevnlig basis. For hvis livet mitt kunne vært sånn, så hadde det nok føles veldig godt. Men som Roy sier, det er klart virkningen av sånne preparater vil jo gjerne svekkes over tid, og så må du ha mer og mer. Og... Så ja, det er en forførende følelse uten at jeg har opplevd noe sånn... Jeg har jo ikke prøvd noen sånn psykedeliske stoffer eller andre ting, men bare det morfin som smertestillende legemiddel var ufattelig godt. Og jeg kan veldig godt skjønne at folk vil ty til det, og jeg kan ikke dømme noen. Jeg har jo et godt liv uten store bekymringer. Men hvis du har et liv som i utgangspunktet er vanskelig, og du har både fysiske og psykiske smerter, så er det veldig lett å skjønne. Det er ikke rart at det har vært en opioidepidemi i USA og andre land. For det er klart at det er en ganske heftig quick fix, som jeg skjønner at folk kan bli avhengig av veldig fort. Karoline sier, jeg synes tanken på min egen begravelse er fæl, all den oppmerksomheten liksom. Ja. Det er jeg helt enig i. Heldigvis er jeg ikke til stede selv. Seo sier, synes ideen til Louis C.K. er best, donere kroppen til nekrofile. Ja, vi snakket jo om det i en av de første episoderne av Dialogisk, da vi diskuterte dette med etikken rundt å ha sex med lik. Nå tror jeg vi var inne om akkurat det. Testamentere kroppen sin til nekrofile. Jeg elsker jo den boken som jeg alltid anbefaler til folk, som heter Perv. The Sexual Deviant in All of Us, skrevet av en psykolog som heter Jesse Baring, hvis jeg husker rett. Men boken heter Perv, P-E-R-V, og den, det var, når jeg leste den, så var det bare som å komme hjem. Det var bare sånn, oi, her er det en person som basically tenker helt likt med meg som meg. Fordi han tok opp akkurat de samme tingene som jeg allerede da hadde skrevet om i bloggen tidligere, rundt sånne ting. For eksempel så hadde jo han jo det tankeeksperimentet med, kan du virkelig si at hvis du hadde en forening for nekrofile, og de testamenterte like til de andre, hvordan i verden kan du si at det er galt? Det finnes jo ikke noen måte å si at det er etisk sett galt på. Du gir andre folk glede. De får utløp for noe som de ellers ikke ville kunne få utløp for på en lovlig måte. Selv om det teknisk sett sikkert ikke ville være lovlig da, men sånn, det burde jo være lovlig. På samme måte som aktiv dødshjelp burde være lovlig, så burde du også kunne donere like ditt og bli brukt seksuelt av de som hadde glede av det. Men det var så deilig å lese det, for det var akkurat det samme jeg hadde skrevet om i bloggen tidligere. Så det var bare helt fantastisk å lese den boken. Jeg følte meg plutselig et lite hakk mer normal. Jeg bare følte at jeg hadde en sjelevenn som hadde gitt ut en bok. Så den anbefaler jeg. Men den tenker jo for seg alle sånne rare seksuelle fetisjer, og poenget er jo basically at det er jo ikke så rart. Det er jo så mye
tenner jo på alt mulig rart, og vi er alle perverse på våre egne måter, og kanskje vi burde slutte å tenke så negativt og skamfullt rundt alt det. Så jeg har vel også sagt det ideologisk, at ja, jeg burde ha sånn hierarki, der jeg først donerte kroppen min til medisinsk forskning, så de kunne høste organene, og så etterpå så kan de sende kroppen videre til Foreningen for Norske Nekrofile, FONN. Hvis ikke den finnes, så har dere fått tipset. Men liksom for maksimal utnyttelse, altså etter det igjen, så burde det jo gå til fjernvarme, eller noe sånt, eller biodiesel. Men liksom bare prøve å utnytte alle leddene mest mulig, så du kan gjøre mest mulig nytte for deg etter du er død. Det tror jeg er det mest etisk riktige du kan gjøre. Tarja sier, hva tenker du om effekten av manifestering, og hva det egentlig vil si, og hva med tankens kraft? Det synes jeg er vanskelig å svare på, for det var litt for diffust for meg. Vet, du må kanskje presisere mer hva du egentlig spør om. Hva med tankens kraft? Ja, hva med den? Hva er det egentlig du spør om? Spennende spørsmål, men jeg må bare ha det konkretisert litt. Erik sier, har dere sett The Mitchells vs. The Machines på Netflix? Veldig morsom ny animasjonsfilm om smartteknologi som tar over jorda. Jeg har ikke sett den, men jeg har fått med meg at Erik har sett den. Så du postet det et eller annet sted. Karline sier, ser det blir mer vanlig med rusmidler i behandlingen av depresjon under kontrollerte forhold. Tenker det er fint at det blir forsket på, at det kan hjelpe noen som har prøvd alt annet? Synes jeg det er bra det blir forsket på, og for meg så virker det ikke veldig overraskende at det skulle kunne ha en effekt. Jeg kan jo godt tenke meg at det å på en viss måte... Hva skal du kalle det? For meg blir det en slags reboot av hjernen, eller at du mikser litt opp hjernen på et vis. Det å liksom bryte opp i de tankemønstrene, at du gjennom kjemikalier kan åpne nye veier, åpne nye måter å tenke på. For det er jo til syvende og sist, vil jeg jo tro, mye av depresjon og for så vidt angst og sånn handler om. Det handler jo om tankemønster og at du er litt fastlåst i ting. Og det å kunne få inn på en måte frisk luft i akkurat det, og gi deg nye perspektiver på hvem du er, hvilken del du fyller i universet, alt mulig sånn. Det vil ikke overraske meg at det kan ha en ganske god effekt, så det er det jo studier som peker i retning av at det kanskje er det, som jeg tror er en veldig spennende måte å gjøre det på, som ikke nødvendigvis da krever at du må gå på medisiner i lang tid, men at du heller kan ha mer sånne kortvarige opplevelser som endrer perspektiv og får det røsket deg litt ut av det tankemønster du har. Jeg er veldig spent på hva det bærer hen i fremtiden. CEO sier, egentlig litt rart at mange mennesker som er så sikre på et liv etter døden er så opptatt av hva som skjer med kroppen deres. Det burde jo være irrelevant. Ja, det gjelder jo dere som ikke tror på livet etter døden her. Jeg er jo fullstendig klar over at det er, men det gir meg en viss glede mens jeg fortsatt lever og tenker på det. Og det er jo en verdi. Per sier at TV-programmet Norge bak fasaden hadde et program om rus som behandling. Mikrodosering med psilocybin har visstnok hjulpet mange ut av tunge depresjoner. Karline spør, har sett noen gode serier i det siste? Og Roy sier, Mayor of Easttown synes jeg er meget bra.
Og den må jeg nesten få sett. Jeg har sett andre anbefaler den, og Dag anbefalte den sterkt. Så den må vi prøve å få sett. Jeg vet ingenting om han. Men ja, den virker som mange liker den. Hva annet er det vi har sett i det siste? Jeg driver fortsatt og ser opp igjen Californication når jeg vil komme til 5. eller 6. sesong. Ellers så ser vi jo bare på en del sånn piss som første date og sånne ting når det kommer. The Voice blir jo alltid kjedelig når audition eller blind audition er ferdig. Da går det, The Voice er liksom en sånn kurve der det bare går nedover. Det blir bare kjedeligere og kjedeligere og kjedeligere. Jeg bryr meg bare mindre og mindre. Og sånn er det hver eneste sesong. Jeg elsker The Voice når de har blind audition. Det er dritgøy. Men så fort de har gjort seg ferdig med det, og de begynner med selve konkurransen, så er det bare nedtur. Det er fryktelig lite givende. Men serier, herregud, hva er det vi ser på? Jeg husker jo aldri sånt. Vi ser jo på ting. Jeg må innrømme at meg og Tone begynte å se Perny. Tone likte det veldig godt. Vi har bare sett 2 episoder. Jeg synes ikke det ga meg noen ting som helst. Folk raves over Perny. Jeg bare synes det var sånn, meh. Dette var bare uinteressant og kjedelig. Skjønner ikke poenget. Så jeg er liksom litt usikker på om jeg skal gidde å se videre, bare for å gi det en sjanse, eller om jeg bare skal tenke at jeg kan Tone se ferdig selv. Jeg har begynt på noe annet. Ja, en ny sesong av Mythic Quest har jo begynt på Apple TV. Og det er ikke fantastisk, men det er gøy nok. Synes det er bra nok til å se på. Det er tidvis ufattelig morsomt. Og veldig nerdete. Ellers kommer jeg ikke på noe jeg ser på. Finn sier at elektrosjokkbehandling er vel den rebooten som du snakker om i hjernen. Føles bare så primitivt ut og random ut. Strøm på tinningene. Bzz. Jeg er jo fascinert over at det vil fortsatt bli brukt, og ser ut til å kunne være effektivt. Correct me if I'm wrong, men jeg innbilte meg at det fortsatt er en reell behandling. Selv om jeg er helt enig i at det høres ekstremt primitivt ut, og det virker så random. Det er liksom bare sånn, ja, ja. Det er litt som med lobotomi, føler jeg. Jeg lager bare kakke inn et syl i hjernen og roder litt rundt, og så håper man at det går bra. Det føles litt sånn med elektrosjokk også. Vi bare gir hjernen et støt, og så satser vi på at det skjer en liten reboot. Men jeg synes jo det er veldig kult hvis det funker, og at det funker. Og jeg tror nok at det er kanskje ekstremversjonen av det som enkelte kjemikalier kan gjøre. Roy anbefaler Godfather of Harlem. Tarja sier, det sies at man kan manifestere alt. Suksess, graviditet, penger. Hva er dine tanker rundt det? Spiller tankers kraft inn, eller jobber vi bare underbevist mot målet vårt når vi har manifestert det? Jeg synes jo det er et sånn interessant spørsmål, fordi det er litt hvordan du definerer det. Det er liksom både ja og nei. Det er litt the secret, ikke sant? At jo da, the secret er jo et poeng i at det er viktig å være åpen for muligheter og sette seg i en modus der du jobber mot et eller annet og er målrettet og ønsker ting, og du dermed jo gjerne vil være i en situasjon der du sier ja til de mulighetene som åpner seg for deg. Og at det vil gjøre det lettere for deg å oppnå de tingene du ønsker. Mens The Secret trekker du alt for langt, for de fremstiller jo mer som en sånn at du faktisk påvirker universet direkte med tankene dine til å manifestere det du ønsker deg, og det tror jeg jo på ingen slags måte. Så jeg tror at det er noe i det å manifestere ting til en viss grad, men jeg vet jo at Richard Wiseman har gjort noe forskning på det, hvis jeg ikke husker feil. Og da de har testet dette her med at folk skal få gode karakterer på en prøve eller en eksamen. Og hva hadde de kom frem til der? De fant vel at jeg tror de hadde 2 grupper. Den ene gruppen
skulle bare visualisere at de gjorde det veldig bra, og liksom gjør det over lengre tid, prøve å visualisere at de gjennomførte eksamen, at det gikk bra, de fikk gode resultater, mens den andre gruppen skulle, jeg husker ikke helt om de skulle gjøre det samtidig som de jobbet med stoff, jeg husker ikke. Poenget var at de fant vel i hvert fall at det hadde ingen effekt å bare visualisere det i seg selv. Men, fuck, nå sitter jeg og, da burde jeg jo egentlig sjekke det opp, og jeg sier masse feil her. Men jeg mener at det de fant ut var at, det, at hvis du brukte den visualiseringen som en drivkraft til å faktisk jobbe hardt for det, så hadde det en positiv effekt, og det høres jo ganske banalt ut, selvfølgelig. Men det avslører jo litt av det som er greia, at ja, jeg tror at det å være, og liksom ønske å manifestere et resultat eller et mål, men samtidig være bevisst om at du må jobbe mot det. Den kombinasjonen kan være ganske sterk og gi gode resultater, mens ideen som, jeg mener det har jo vært en sånn idé som idrettsutøver og andre, at den der ideen var bare liksom det å visualisere at de vinner et løp eller en kamp eller et eller annet i seg selv, skal være en positiv greie. Det viser det seg jo ikke være. Men hvis det hjelper deg til å bli mer fokusert og trene og øve og alt det der, så er det en god ting. Og det faller litt av inn i den forskningen til Richard Wiseman rundt dette med å være heldig, dette med luck. Det han er forsker på, er det folk som faktisk er heldigere enn andre, folk som er heldige, folk som er uheldige. Og det de finner er jo at de som er heldige, eller som føler at de er heldige, er folk som er flinke til å gripe muligheter. Til å leve livet sitt på en måte som åpner dører for at det kan skje positive ting. Og det er rent sånn anekdotisk, kjenner jeg meg jo veldig igjen i. Jeg hadde jo en lengre periode, jeg prøver jo fortsatt å ha det, der jeg prøvde å si ja til så mye som mulig, inklusiv ting som jeg synes var dritskummelt, som det hadde vært mye lettere å si nei til. Men det å ta de stegene og de som utfordrer seg selv, åpner jo hele tiden mye flere dører. Og det, en opplever kanskje ofte det at folk som føler at de er uheldige, det er jo også folk som bare lever livet sitt rett frem, og bare forventer at ting skal falle i fanget på dem. At liksom, nå snakker jeg ikke om, nå ønsker jeg ikke å liksom si noe negativt om folk som er reelt tatt forferdelig kjedelige ting som har skjedd i livet deres, men vanlige folk som bare føler at livet er liksom kjedelig, det skjer ingenting med meg, men sånn naboen min, han er jo så heldig, han har jo opplevd alt mulig rart. Men til syvende og siste handler det jo om hvor åpen du er selv. Og det vil jo være en form for manifestering, for det handler jo også om hvordan du er mentalt, det å være klar over at det du i en sinnstilstand kanskje bare vil avføye som stress, eller unødvendig, eller forstyrrelser, i en annen sinnstilstand så vil du kanskje se på det som at ok, det har jeg kanskje ikke lyst til å gjøre, men det er kanskje fornuftig å gjøre det, å åpne den døren, fordi da åpner du for muligheter som skjer. Og jeg tenker nok veldig mye sånn at av og til så kan jeg si ja til å være med på et eller annet, la ikke si jeg er gjest i en podcast, som jeg tenker at dette er en podcast som har 34 lyttere, det betyr jo ingenting. Eller jeg skriver et blir bedt om å skrive en kronikk eller leserinnlegg i en lokalavis som ingen leser. Den tingen i seg selv er kanskje liten, men jeg har jo en tro på at hver gang du har sånne små utstikkere som er synlige i verden, så øker det sjansen litt grann for at en eller annen person plutselig oppdager og leser det du skriver og tenker, oi, han burde vi hatt med på et eller annet som er større. Eller hører en podcast jeg er gjest i og tenker at oi, han er interessant, og så begynner jeg å følge med på et eller annet, og så kanskje de jobber i radio, og så vil de invitere meg til vei. Altså det er liksom, det å gjøre alle det, å si ja til ting, og være med på de små tingene, og ha den mentaliteten, og tenke at gjennom å spre seg ut ganske mye, til og med på ting som kan virke som unødvendig mye stress, at dette får jeg ingenting igjen for, hver eneste gang du gjør det, så øker du sjansen litt grann for at noe positivt kan komme ut av det indirekte. Så det har jeg veldig tro på, det å liksom bare være et ja-menneske og prøve å være med på ting, uansett hvor ubetydelig det måtte virke.
Også for det er selvfølgelig den hyggelige ting å gjøre. Jeg ønsker å stille opp, for jeg ønsker å støtte folk som driver med en podcast eller et eller annet. Men også når det føles som at bry er mer verdt, eller det er mer bry enn det er verdt, så tror jeg du skal også tenke på at du har aldri noen kontroll over de indirekte effektene. At du kan aldri helt forutse hva som vil komme ut av det, kanskje om 2 måneder, kanskje om 10 år. Så det er veldig tro på at du må tenke den veien, og det å være heldig er som regel en konsekvens av at den har prøvd å spre seg litt ut og være mest mulig mottagelig for de mulighetene som dukker opp. Og hvis du tror du er uheldig, så er det som regel det at du faktisk ikke tar nok risiko i livet ditt. At du safer for mye. At du ikke helt orker å bruke tid på ting som føles ubetydelig. Fordi du kanskje jobber så målrettet mot akkurat det du vil. Men det er ikke alltid det den rette metoden. Fordi du avhenger alt av deg selv. Og det meste her i livet kan en ikke gjøre helt alene. Du er avhengig av andre. Så det å bare fokusere og tenke jeg skal jobbe knallhardt for det målet der, kan jo selvfølgelig lykkes for noen, men for veldig mange så vil det kanskje være en blindvei. Det er kanskje bedre å spre seg litt ut og la andre impulser komme, andre mennesker hjelpe og bidra og løfte deg fram. Så det har jeg tro på. Jeg vet ikke om det var noe svar på spørsmålet. Men det betyr i hvert fall at jeg tror at måten du tenker på, måten du stiller deg åpen for verden, har mye å si på hvilke resultater du kommer til å oppnå i livet ditt. Jeg har nok kanskje vært for dårlig på det de siste 2-3 årene. Jeg har blitt litt kjipere, føler jeg. Jeg har lyst til å gå litt tilbake igjen der jeg var for noen år siden, da jeg følte at jeg var mye flinkere til å bare kaste meg ut i ting som... Jeg har gått litt tilbake igjen til å bli feig, føler jeg, og det synes jeg er litt kjipt. Endymion sier, jeg har jo syslet med depresjon i 10-12 år nå, pluss ADD. Så amfetamin bremser ned verden og tanker til akseptable og håndterbare nivåer. Men det funker så bra at jeg ikke tør å bruke det mye, og ikke rørt på 4-5 år nå. Jeg skjønte ikke den. Hvorfor er det farlig at det funker så bra? Er du redd for at det blir for kjedelig, eller... Seo sier, ifølge The Secret, så holder det ikke å visualisere. Man må legge til rette. For eksempel hvis man er single, så må man gjøre plass til en partner. For eksempel ikke ligge i midten av sengen. Jeg hadde jo en bekjent for mange, mange år siden. Vi møttes vel via en dating-side, men det var vel egentlig ikke dating. Vi bare møttes et par ganger. Og hadde litt kontakt over nettet, men hun ble jo, eller var jo helt fanget i den der The Secret-greiene. Og jeg har ikke hatt kontakt med henne på sikkert 10 år, men jeg har jo vel fortsatt på Instagram, og der er hun jo, der driver hun med noen sånne gongekurs, der de sitter og gonger på sånne, ja, sitter og mediterer mens de gonger på ting. Men hun var jo veldig opptatt av The Secret, og jeg skrev om det i bloggen min, at det var en ganske trist historie, da hun ble totalt utnyttet og manipulert i det systemet. Men... jeg husker når jeg møtte henne, hvordan hun drev og snakket om at hun liksom, hun hadde et stort ønske om å finne seg en mann i livet, hun skulle bli gift, hun skulle få unge. Og for å oppnå det, så fulgte hun liksom denne her prinsippen i The Secret, så hun hadde jo, visst nok, jeg var aldri hjemme hos henne, men hun sa i leiligheten sin, eller i hybelen, eller hvor hun bodde på den tiden, så hadde hun klistret opp bilder av liksom brudepar og babyer og alt mulig sånn overalt rundt seg, for det var så viktig ifølge The Secret at du måtte hele tiden liksom, få de impulsene rundt deg. Funker jo veldig dårlig da. Åpenbart for henne. Men ja, det er nok ikke nok å bare visualisere. Ifølge det. Problemet er jo at det kan slå motsatt vei da, som jeg følte det vel til en viss grad gjorde for henne, at du kan bli passiv av det. At... når det går så langt at du tror at gjennom å gjøre de tingene, så vil universet ordne opp for deg selv, så gjør du egentlig det motsatte av det du burde gjøre. Da stiller du deg ikke åpen lenger. Da gjør du ikke de tingene du burde gjøre.
tar ikke nødvendigvis de risikoene du burde ta, fordi at du på en måte bare setter deg tilbake igjen og forventer at ting skal ordne seg, universet skal levere. Og det er jo som sagt ikke en god strategi. Og da fikk jeg en superchat ifra CEO, og han er muligens forsvunnet, for eneste meldingen var god natt. Takk for det, CEO, hvis du er her ennå. Og god natt til deg. Og her får jeg fortsatt bekreftelser fra Eurovision Song Contest 2021. Nå må vel snart, det var ikke så mange ganger jeg stemte. Nå må de snart stoppe de her SMS-bekreftelsene. Men jeg tror jeg også skal tenke på runde av, så jeg får fikse lyset mitt til neste gang. Jeg regner jo med å være tilbake igjen på fredag kveld, hvis ikke det skjer noe. Skjer det noe på fredag? Skal ta øyenlegen på torsdag og sjekke ut mitt vonde øye. Det er like flaut, for jeg har jo ikke gjort noen ting av de tingene jeg har fått beskjed om å gjøre. Det hadde jeg ikke gjort sist gang heller, og så jeg skulle skjerpe meg, og så ender jeg opp med ikke å gjøre noen ting med det, og så er det jo bare flaut å gå til han. Så, men det får vel bare bide i meg. Det er jo heldigvis en annen. Jeg hadde egentlig en time som jeg booket for mange måneder siden med han øyelegen jeg har hatt hver gang, men så fikk jeg plutselig en SMS om at jeg var byttet til en annen person. Så da er det kanskje ikke så flaut når den personen jeg ikke har hatt før, som ikke vet hva forferdelig jeg er. Så kanskje det går greit. Fredag tror jeg ikke det skjer nå, men det blir i hvert fall en livestream på kvelden. Vil jeg vel tro. Og så får vi se om jeg kommer tilbake med en samboer på at post-Eurovision livestream på lørdag. Muligens, hvis dere er interessert i det. Det briefer litt etter finalen. Og så håper jeg jo at dere har lyst til å dele podcasten min. Jeg tror det er en episode som er informativ, og som jeg tror mange kan ha godt av å høre. Ikke bare på grunn av ivermektin i seg selv, eller dødstallene i Danmark, men fordi det handler litt mer om å tenke kritisk og faktisk sjekke påstandene, og ikke bare høre et eller annet og ta det for god fisk. Og sånn som det eksempelet jeg snakker om i India, der smittetallene går ned samtidig som de deler ut ivermektin. Det er jo et sånn klassisk eksempel på logisk tankefeil, som jeg snakker litt om, og det er nyttig for folk. Så jeg blir jo veldig glad hvis dere deler podcastepisoden, jeg blir veldig glad hvis dere hører på den og abonnerer på podcasten, men jeg blir jo enda mer glad hvis dere faktisk deler det på Twitter, deler det på Facebook, anbefaler til andre, sier hør denne, eller går inn på Apple Podcasts, eller iTunes, eller hvordan det er nå, og gi meg en hyggelig rating. 5 stjerner or nothing. Jeg må ha 5 stjerner for å bli trukket opp i snitt, så hvis ikke dere gir 5 stjerner, så er det jo bare negativt. Da er det bedre å la være. Men ja, jeg blir veldig glad hvis dere hjelper meg til å spre. Jeg vil gjerne ha flere lyttere. Det er såpass mye arbeid. Og vil dere støtte meg enda mer, så kan dere jo selvfølgelig bli patrons hvis ikke dere er det. Det er jo den beste støtten jeg kan få til å drive med det, jobbe med det jeg driver med. Så takk for at dere hørte på. I kveld også. Og så er jeg tilbake igjen ganske snart, og denne episoden blir som sagt lagt ut som podcast inne på min Patreon. Så er du Patreon, så kan du høre alle mine livestreams som ren lyd når det måtte passe deg, hvis du foretrekker det. Så ja, da runder vi av og jeg sier god natt, og jeg trenger søvn, for jeg sover vel kanskje 3,5 timer i natt, og må få sove litt. Så takk for at dere var her, og god natt.